Velkommen til dette webinaret om universell utforming. Jeg vil på vegne av meg selv, jeg heter Stine Håkonsen og arbeidsgruppen for bærekraftige velferdssamfunn her hos Statsforvalteren, ønsker dere velkommen til dette webinaret om universell utforming. Har litt praktisk informasjon helt innledningsvis. Webinaret det vil bli tatt opp og tekstet via funksjonen i Teams. Det var egentlig helt nødvendig for oss å gjøre det på denne måten, for at vi skulle kunne si at vi var universelt utformet. Vi har liten erfaring med å bruke denne funksjonen i Teams, så det er mulig at vi opplever litt sånn feil teksting, og så håper vi at vi kan gå inn og korrigere den tekstingen i etterkant. Men hvis alt går etter planen, så skal webinaret ligge ute og være tilgjengelig for flere over en lengre periode i etterkant. Hvis dere har spørsmål underveis, så kan dere legge det inn i chatten. Vi følger med på spørsmålene som kommer inn, og så er det forhåpentligvis tid på slutten av hvert innlegg der en stiller de spørsmålene. Og hvis vi ikke får tid å svare ut på alt, så prøver vi å samle opp og svare ut på det vi kan etter presentasjonen er ferdig. Til dere som sitter og hører på, så er det bra hvis dere slår opp kamera. Og så er vi vel klare egentlig til første innlegg. Vi er heldige og har fått fylkeslege Andres Nese til å ha innledningen til dette webinaret. Så da overlater jeg bare ordet til deg, jeg. Vær så god. Tusen takk. Kan du nikke hvis du hører meg, så jeg vet at jeg ikke snakker ut i ingenting. Du har ikke lyd. Jeg har ikke lyd. Da må jeg ha et øyeblikk. Ennå har vi ikke lyd. Jeg hørte Andres. Vi hører deg. Ja, vi hører det. Ja, men det er fint. Da prøver jeg likevel, og så får Stine fikse på sin teknikk, tenker jeg. Ja, velkommen. Vi skal snakke om universell utforming i dag, og det er et spennende tema. Jeg har lyst til å zoome litt tilbake til 2019, når regjeringen la fram sine nasjonale forventninger til regional og kommunal planlegging, slik de gjør hvert fjerde år. Og da ble det peket på at vi stender i for fire store utfordringer i tiden som kommer. Det er å skape et bærekraftig velferdssamfunn, det er å skape økologisk bærekraft i samfunnet, å skape sosialt bærekraftige samfunn og å skape trygge samfunn for alle. Og det er i kommunene og fylkeskommunens planlegging at de her forventningene skal fylles opp. Universell utforming, det vil være en viktig forutsetning for å kunne løse tre av disse fire utfordringene som er med på kjennetegnet den tiden vi er i nå. Definisjonen av universell utforming, slik den gjeng fram av regjeringens handlingsplan for universell utforming, det er utforming av produkt, omgivelser, program og tjenester på en slik måte at det kan brukes av alle mennesker i så stor utstrekning som mulig, uten behov for tilpassing og spesiell utforming. Og begrepet universell utforming, det kjenner vi fra ganske langt tilbake, men innholdet i begrepet, det utvikler seg med tid. Og mens vi kanskje tradisjonelt har tenkt allermest på utforming av bygningsmasse, uteområde og transport, når vi snakker om universell utforming, så har det blitt et økende fokus på universell utforming på andre arenaer, slik som i læringsmateriell, i digitaliseringsarbeid, språklig universell utforming, og så videre. Og universell utforming, det er en kvalitet med det samfunnet vi lever i. Misjonen, det er et likeverdig samfunn, der alle skal kunne delta og bidra. Og det har mange sammenfallende trekk med arbeidet med å nå FNs konvensjon for mennesker med nedsatt funksjonsevne, altså CRPD, for de som greier å stokke tungere. Det er alltid litt spent når jeg skal prøve å si det. Skal vi nå målet i CRPD, så må vi sette universell utforming som et sentralt tema.
forenklet så kan jeg kanskje si at visjonen for CRPD og universell utforming er den samme med et likeverdig samfunn der alle kan delta. En av de store utviklingstrekkene i samfunnet vårt fremover, det vil være den demografiske utviklingen, der andelen eldre øker. Og det her er med på å utfordre bærekraftig i det velferdssamfunnet vi lever i. I 2020 så var det 4 yrkesaktive personer som sto bak hver pensjonist. Det vil si 4 yrkesaktive til å jobbe i helse- og omsorgstjenesten, til å bygge nye hus, til å gi ungene våre gode utdanningsløp og til å gi skatteinntekter til kommunene. Og fra 4 i 2020 så vil vi gå til 2,5 i 2040. Og i 2050 så vil vi være nede på 2,2 yrkesaktive per pensjonist. Dette er ikke en utvikling som ligger fremom oss i fremtiden. Dette er en utvikling som er stand midt inne i, og som man kjenner konsekvensene av ute i kommunene. Og i Norge så er det slik at vi vil gå tom for fagfolk før vi er tom for penger. Vi kan ikke bemanne oss ut av denne situasjonen, slik vi egentlig er vant med at de utfordringene vi har i det offentlige, de løser vi i stor grad med å ansette flere folk. Det vil vi ikke lenger kunne gjøre. Dette har vi selvsagt måtte løses blant annet med betydelig utvikling innenfor helse- og omsorgssektoren, men kanskje nesten viktigere er at mange av de mest sentrale tiltakene, de vil skje i helt andre sektorer. Bygger med samfunn som legger til rette for at folk kan delta og greie seg selv, da bygger med verdighet og med reduserer behovet for hjelp fra det offentlige. Vi må legge til rette for at alle som kan bidra i arbeidslivet får sjansen til å gjøre det, for vi trenger alle som kan bidra. Og hvis flere kan stå i arbeid, så er en av virkemidlene for å oppnå det universell utforming på arbeidsplassen. Skal vi skape det her bærekraftige velferdssamfunnet som vi jobber mot, så må vi ta det her inn som en viktig forutsetning i planarbeidet. Og som det vet, så skal universell utforming inn i kommunene sitt planarbeid, og prinsipp for tilgjengelighet og universell utforming må legges til grunn i både den overordnede samfunns- og arealplanleggingen, men også når den kommer til de mer konkrete løsningene som blir beskrivet i detaljplaner. Viktigheten av det her er egentlig understreket ved at universell utforming er tatt inn i formålsparagrafen i plan- og bygningsloven, som sier at prinsipp om universell utforming skal ivaretakes i planlegging og i krav til det enkelte byggetiltak. Og så har jeg lyst til å si litt om det med digitale løsninger. Ikke mye, men universell utforming av digitale løsninger, det er helt nødvendig i et samfunn som allerede i veldig, veldig stor grad forutsett bruk av digitale verktøy for å være et fullverdig deltaker i det samfunnet vi har. Og digitale tjenester skal være tilgjengelige for alle, uavhengig av alder og funksjonsevne og utdanningsnivå. Og er de ikke tilgjengelige, så skaper det utenforskap. Etter norsk lovgivning så skal nettsider og mobilapplikasjoner, digitale læringsmiddel og automater rettet mot allmennheten være universalt utformet. Både private og offentlige virksomheter, lag og organisasjoner, de må fylle det her regelverket, slik at alle nye IKT-løsninger etter 1. januar 2021, de skal være universelt utformet. Og det her er noe som Digitaliseringsdirektoratet fører tilsyn med, og som fra neste år kan bøtelegges hvis det er avvik på. Det er kanskje en del av arbeidet med universell utforming som en del av oss føler er mer ukjent enn annet, men helt klart ikke mindre viktig. I arbeidet for å lage et universelt utformet samfunn,
så det gjort veldig mye godt arbeid frem til nå, og så det mye som enda stand at. Og så det viktig, tenker jeg, å peke på at dette arbeidet ikke noe med ferdigstiller på noe tidspunkt. Det et arbeid som trenger vedvarende fokus. Og når vi lykkes med dette arbeidet, så det et stort gode for innbyggerne, og det også et viktig bidrag for å opprettholde og å kunne videreutvikle det velferdssamfunnet som vi stolte av. Og med det så vil jeg si velkommen på nytt. Det her webinaret om universell utforming, der jeg tror du vil få nyttig informasjon og påfyll knyttet til det her veldig viktige temaet. Takk for meg. Tusen takk. Nå det litt ekko her, hører jeg på lyden. Vi går videre til neste post på programmet. Vi jo heldige å ha fått mange gode bidragsytere med oss i dag. Så tusen takk til alle de som skal ha innlegg i dag for at de bidrar og gjør denne dagen veldig bra. Nå det sånn at vi begynner på en måte med begynnelsen. Regjeringens handlingsplan for universell utforming. Regjeringen presenterte denne i 2020. Bærekraft og like muligheter. Et universellt utformet Norge. Det den fjerde handlingsplanen på feltet, og den involverer flere departementer. Regjeringens visjon et samfunn der alle kan bidra og delta. Og for å nå denne visjonen må samfunnet tilrettelegges for at alle skal kunne bidra. Arbeidet med handlingsplanen koordineres av Kultur- og likestillingsdepartementet, og i dag har vi med oss seniorrådgiver Georg Antonsen, som skal presentere hovedtrekkene i handlingsplanen. Så må vi bare se nå om vi har fått kontakt med... Ja. Georg, du her? Ja da, hører du meg? Hører dere meg? Vi har hatt litt tekniske utfordringer helt i starten. Der var du. Hører du meg? Og så skal vi bare sjekke at det ikke er som mangler lyd igjen, sånn som det var sist. Vi hører han. Ok, da har vi lyd. Da skrur jeg av lyden min herfra, og så deler jeg presentasjonen din, Georg. Det var ordet ditt. Takk. Da går vi først over på lysark 1. Ja, der vi. Ja, som sagt, mitt navn Georg Antonsen. Jeg jobber i Kultur- og likestillingsdepartementet. Og det vi som har ansvaret for koordinering av likestillings- og ikke-diskrimineringspolitikken i regjeringen. Og dermed også universell utforming. Den har nå lagt i Kultur- og likestillingsdepartementet fra 2019, da vi ble overført fra Barne- og likestillingsdepartementet. Da. Og først vil jeg si at når det gjelder, så det sektoransvarsprinsippet som det bærende prinsippet. Det vil si at det det departementet som ansvar for saksfeltet som også har ansvar for tilgjengeligheten på eget område. Det kan til skole, da det kunnskapsdepartementet sitt ansvar å sørge for at skolene tilgjengelig. Og sykehuset, det helse- og omsorgsdepartementet, og kultursektoren, da det jo da kultur- og likestillingsdepartementet. Og da kan ta for eksempel idrettsanlegg, der har vi jo utarbeidet en egen veileder på det feltet da, om tilgjengelighet til idrettsanlegg. Og handlingsplanen han har jo titelen Bærekraft og like muligheter, et universelt nå. Og det som sagt, som tidligere nevnt, en fjerde i rekka. Og den ble i sin tid utarbeidet av Solberg-regjeringen, men tiltakene videreføres av større regjeringer da. Det lysark 2. Nu legger på lysark 2. Og
Og så vi har jo et slagord her som da jeg mener ganske godt, og det er nødvendig for noen og bra for alle. Og det som tidligere ble nevnt av fylkeslegen, så er det da et det blir universell utforming medfører jo et mindre behov for hjelp. Og så skal jeg ta definisjonen på universell utforming slik den foreligger i CRPD-konvensjonen da, som det, med universell utforming menes utforming av produkter, omgivelser, programmer og tjenester på en slik måte at de kan brukes av alle mennesker i så stor utstrekning som mulig, uten behov for tilpasning og en spesiell utforming. Universell utforming skal ikke utelukke hjelpemidler for bestemte grupper av mennesker med nedsatt funksjonshemme når det er behov for det. Så i enkelte tilfeller så må vi også ha spesiell tilpasning da. Det lar seg ikke gjøre uten. Det var da lysark, og så lysark 3. Ja, likestilling og bærekraft. Og så det er jo en omforent visjon om at alle skal kunne delta. Og det nedfeller seg i mange dokument som er utarbeidet av myndighetene, i, som vi ser her da. Og universell utforming bidrar til å øke deltakelsen, ikke bare i arbeidslivet, men også på andre viktige områder for et sosialt liv, jamført tilgjengelige idrettsanlegg som jeg snakket om tidligere. Ikke, og så det blir jo vanskelig å få tilskuddsmidler hvis man ikke har gjort for eksempel en idrettsanlegg tilgjengelig. Og som sagt så er dette den fjerde handlingsplanen. Den første kom i 2004 også, og mye har jo skjedd på de årene. Om ikke alle har helt klart for seg hva universell utforming er, så har alle hørt om det og har en aning om hva det er for noe. Og universell utforming er etablert som et ønsket og nødvendig samfunnskvalitet som bidrar til en enklere hverdag for oss alle, tryggere omgivelser, komfort og god kollektiv transport som bidrar til det grønne skiftet, og så er det digitale løsninger som forenkles da. Selv om kanskje mange synes at det begynner å bli mange apper og uoversiktlig etter hvert altså. Det er en annen diskusjon. Og dette følges opp i bygninger, infrastruktur, digitalisering, nye områder som vi ikke kanskje har tenkt på i dag. Og eksisterende bygg oppgraderes etter hvert. Og handlingsplanen er utarbeidet i samarbeid med 8 departement med innspill fra interesseorganisasjoner som for eksempel Funksjonshemmedes fellesorganisasjon og samarbeidsforum av funksjonshemmedes organisasjoner. Og så er det da faglige organisasjoner og faginstanser. Og ikke minst så universell utforming inngår i FNs bærekraftsmål. Ja, det var lysark. Det, og så er det lysark 4. Ja, så summen av alt vi har nevnt til nå er at universell utforming regnes som en samfunnskvalitet, rett og slett. Altså. Det bidrar til velfungerende og funksjonelle omgivelser. Komfortable busser i ruter brukes av flere. Turstier for flere bruksgrupper når de er tilgjengelige. Og tilgjengelige bygg regnes for å være bedre enn utilgjengelige bygg. De er lettere å gå i for alle, for å si det sånn. Og så er det universell utforming av IKT. Det regnes også for å være en samfunnsøkonomisk lønnsomt. Men det er jo et tema som skal tas opp senere i dag. Digital inkludering. Og så kort fortalt så er det jo ofte mange har et sånn funksjonshemmede perspektiv på det her, men det er jo ikke det egentlig. Det gavner alle i samfunnet.
Og universell utforming en del av den statlige politikken på alle områder som den plansjen viser. Da. Det stortingsmeldinger og NOU-er og overalt så ser vi at universell utforming ikke er glemt. Og så lysark 5 da. Og så som lysarket viser, så er det mange sektorer som berøres av universell utforming. Og det mest opplagte kanskje for oss, det er jo på mange måter er jo transport. Og her skal jeg da ta hovedlinjene i de tiltak i de forskjellige sektorer som handlingsplanen berører da. Altså, staten har det overordnet ansvar for transportpolitikken. Da. Regjeringspolitikk for universell utforming av transportsystemet presenteres i nasjonal transportplan som oppdateres jevnlig. Det som er viktig å få til i transportsektoren for å få til universell utforming, det er jo hele reisekjeder. Alt fra billettautomaten der bestilling av billetten foregår, til formidling av informasjon, for eksempel på en jernbanestasjon, og hvordan perrongen er utformet, om det er lett å komme inn på toget og inn på bussen, for eksempel. Og det er rett og slett i transportkjeden ikke er noen missing link, da, for å si det sånn. Da. En missing link, da stopper det opp, liksom. Og en annen viktig ting for samferdselsdepartementet eller for samfunnssektoren, det er å formidle kunnskap om universell utforming i egen sektor. Og så er det en annen ting også, som vi nevnte tidligere, så vi må jo i enkelte ganger ha kompenserende tiltak. Vi kommer ikke helt i mål med universell utforming, i hvert fall ikke slik med den kunnskapen vi har i dag. Og så er det neste tema, det er jo samfunns- og arealplanlegging. Da. Hensynet til universell utforming ivaretas i all planlegging og byggesaksbehandling. Nasjonale forventninger til regional og kommunal planlegging. Regjeringen har lagt opp til at hvert fjerde år skal disse nasjonale forventningene til regional og kommunal planlegging gjennomgås. Da. Og de nasjonale forventningene skal følges opp av statsforvalterne og kommunene. Og den gjeldende handlingsplanen har mange tiltak innenfor disse områdene, så jeg vil anbefale dere å kanskje ta en titt på handlingsplanen og se på hva slags tiltak som vi har gående. Da. Og det er jo mange tiltak på mange forskjellige departementer sine områder. Da. Og så kommer vi jo ikke innenfor bygninger, utenom bygninger, bolig og anlegg da. Men bygde omgivelser setter fysiske rammer for våre liv og er viktig for våre levekår. Bygninger er av avgjørende for muligheten til for eksempel utdanning, arbeid, sosial, demokratisk deltakelse, deltakelse i kultur og idrett og daglige gjøremål. Og så universell utforming er tatt med i formålsparagrafen i plan- og bygningsloven. Og byggteknisk forskrift, en såkalt TEK 17, gir detaljerte krav til nye bygg som er omfattet av forskriften. Da. Det kan være alt til utforming av baderom i hus og ja, mye slike ting. Da. Og likestillings- og diskrimineringsloven har tilgjengelighetskrav til alle bygninger rettet mot allmennheten. Dog med en forholdsmessighetsklausul, altså. Blir det for dyrt og for miklete, så kan man vel få unntak. Og som sagt så har handlingsplanen mange tiltak på mange departementer og områder på dette sektoren også. Og digitalisering, det er jo noe som kommer senere i dette webseminaret, så det skal ikke jeg ta opp her nå.
Og når det gjelder utdanning, så er det grunnleggende for inkludering i barnehage og skole at alle har lik tilgang til felles arenaer, læremidler og annet i det pedagogiske tilbudet. Og IKT-læremidler er jo her en sentral sak, da, at det er tilgjengelighet her. Da. Og det jobbes det med mye med da, fra kunnskapsdepartementets side. Da. Så det er arbeid. Og det er jo da tilgjengeligheten til arbeidslivet, det er jo også plan- og bygningsloven, også det med tilgjengelighet til bygg og sånn. Og så er det arbeidsmiljøloven som setter krav til utforming og innretning av arbeidsplasser. Og likestillings- og diskrimineringsloven, plikt til arbeidsgiver og arbeid og aktiv for fremme likestilling. Jeg vil bare informere om at det er 2 minutter igjen av tid og tid. Ok, ja. Den er god. Og så er det design og innovasjon, og da er muligheten for å utvide seg gjennom forskning og innovasjon. Digitalisering innovasjon og digitalisering, det går jo fort her, som vi alle vet. Og så er det kulturmiljøforvaltning, produktutvikling, arkitektur og så videre. Og så er det da offentlige anskaffelser, da. Og der skriver anskaffelsesloven 5. ledd, stiller krav til universell utforming og offentlig anskaffelse. Nærings- og fiskeridepartementet har utarbeidet en veileder her, da. Og det er jo store innkjøp som blir gjort, så det er jo en viktig middel, da. Og så er det jo standard og indikatorer, da. Så standarder, som vi alle vet, så finnes det en del standarder på mange områder, inkludert universell utforming. Og så til slutt, når det gjelder disse tingene, så er det jo språk og demografisk infrastruktur. Og så språk er, som vi alle vet, viktig for å forstå innlegg. Godt og klart språk gjør at flere er med, da. Klarspråk er lovfestet i språklov igjen. Så rett og slett, en må tenke på mottakeren når en utformer brosjyrer og så videre. Eller, ja. Så er det Lysark 6, da. Og så det er jo godt fortalt, da. Det går på dette med samordning og oppfølging av handlingsplanen. Vi har et handlingsplanforum, og så har vi en embedsgruppe i departementene, og så en tverrsektoriell direktoratsgruppe og KS-nettverket. Og så er det rapporteringsrutiner for oppfølging av tiltakene i handlingsplanen. Og så er det Lysark 7. Og da er det Støre-regjeringa. Og den har jo da universell utforming med i Hurdalsplattformen, for å si det kort, da. Så er det Lysark 8. Det er bare for å vise at det her er kompliserte greier, altså, rett og slett. Altså, det er mange aktører som er med for å få til et universelt utformet samfunn. Ja. Og så til slutt så vil jeg si Likestillings- og mangfoldsutvalget leverte tidligere i år sin NOU 2023-13 på høy tid. Realisering av funksjonshemmedes rettigheter. Denne NOU-en er nå sendt på bred høring med høringsfrist 19. januar. Og universell utforming er også en av temaene der, så jeg oppfordrer alle som ønsker det tar og kommer med innspill her. Takk. Da gir jeg over til Stine igjen, da. Tusen takk skal du ha. Du har tatt oss gjennom planen. Det er jo en stor plan, innholdsrike plan. Så det er ikke så lett å få sagt alt på bare 20 minutter. Men tusen takk skal du ha for at du tok oss gjennom den. Da går vi naturlig videre til neste punkt på programmet, som er Bufdir. De har jo delegert oppgaver fra Kulturdepartementet på området for universell utforming. Og i dag er vi så heldige at vi har med Kirsti Svine og Per Christian Vandås. De skal ha et innlegg om universell utforming som verktøy for likestilling. Jeg overlater ordet til dere, og så kan dere starte presentasjonen ifra dere.
Yes. Hei, jeg er da Kirsti Svine, som jobber hovedsakelig med universell utforming I avdelingen likestilling og universell utforming I Bufdir. Og jeg heter Per-Kristian Vannås og jobber med CRPD. Vi har bare en PC, så vi sender den litt mellom oss. Skal vi se her. Da dette agendaen vi skal gjennom nå på 30 minutter. Vi skal si litt helt kort om Bufdirs rolle først, og så skal vi si litt om sammenhengen mellom bærekraftsmålene, CRPD og universell utforming, før vi går inn på hva CRPD for noe, og kort om CRPD-prosjektet som Bufdir har ansvar for. Og så skal vi si litt om hva universell utforming og hvordan man kan jobbe godt med universell utforming. Først litt om Bufdirs rolle. Mange kjenner sikkert Bufdir fra før som barnevernsdirektoratet og et direktorat som blant annet ansvarlig for oppvekst og familie og så videre. Men Bufdir også fagdirektorat for likestilling og ikke diskriminering, og på det området vi, som nevnt her, underlagt kultur- og likestillingsdepartementet. Bufdir et sektorovergripende ansvar på dette området, og skal formidle kunnskap og analyse om utviklingen av likestilling og diskriminering, knyttet til mange forskjellige grunnlag, deriblant funksjonsnedsettelse. Vi skal også arbeide for å nå regjeringens målsetning om et universelt utformet samfunn, og for å bekjempe og forebygge hatefulle ytringer. Så da skal vi gå videre inn på CRPD, universell utforming og bærekraft. Da gir jeg ordet litt over til Per-Kristian. Ja, tusen takk. Da skal jeg forsøke å fatte meg noenlunde I korthet. Men det greit å starte litt sånn med sammenhengene her, sånn det gir en sånn fin ramme for resten av det vi skal snakke om. Og her ser dere en slide som viser noe om hvorfor, der vi starter egentlig med disse her, med sammenhengen mellom verdenserklæringen om menneskerettigheter, bærekraftsmålene, CRPD og universell utforming. Og verdenserklæringen for menneskerettigheter, den ble jo vedtatt etter 2. verdenskrig, og var et motsvar mot det folkemordet mot jøder og andre minoriteter, som ble begått under 2. verdenskrig. Og verdenserklæringen, den gjelder for alle FN-land, ikke sant? Og et dokument som anerkjenner menneskers iboende verdighet. Og at de skal ha like rettigheter, og erklære at dette her, det jo grunnlaget for frihet, rettferdighet og fred I verden. Så verdenserklæringen, den sier altså noe om hva statene mener viktig, og et politisk dokument. Det ikke juridisk forpliktende. Men så kommer da bærekraftsmålene, ikke sant? Det jo da verdens felles mål for bærekraftig utvikling. Som det handler jo da ikke bare om å stoppe klimaendringene, men også om å utrydde fattigdom og bekjempe ulikhet. Og bærekraftsmålene, de henter da formålene og prinsippene sine fra verdenserklæringen og menneskerettigheter. Og de sier altså noe om hvor vi skal, hva vi skal gjøre for noe. Og det man kan tenke på da, at både CRPD og universell utforming kan ses på som verktøy for å øke likestilling og ivareta menneskerettighetene til personer med funksjonsnedsettelse. I bærekraftsmålene så det et veldig viktig mål, eller et viktig prinsipp, om at ingen skal utelates. Og det ser vi for eksempel da gjennom bærekraftsmål 10.2, som sier at innen 2030 skal myndighetene sikre og fremme sosial, økonomisk og politisk inkludering av alle, uavhengig av alder, kjønn, funksjonsevne, rase, etnisitet, nasjonal opprinnelse, religion eller økonomisk eller annen status. Så her har dere på en måte noen av sammenhengene. Så hva egentlig CRPD? CRPD står for The Convention on the Rights of Persons with Disabilities. Det FNs konvensjon om rettighetene til mennesker med nedsatt funksjonsevne. Denne slår fast at personer med funksjonsnedsettelse har de samme menneskerettighetene og frihetene som alle andre, og beskriver hvordan disse skal realiseres.
Den inneholder både sivile og politiske rettigheter og sosiale, økonomiske og kulturelle rettigheter. De tingene som man gjerne beskriver som universelle menneskerettigheter. Og konvensjonen, den kom på bakgrunn av at man så at menneskerettighetene til personer med funksjonsnedsettelse ikke ble ivaretatt på lik linje med andre. Og det er jo i og for seg også den samme bakgrunnen som man finner for hvorfor vi har en kvinnekonvensjon og barnekonvensjon, at de generelle menneskerettighetene blir ikke ivaretatt for disse gruppene alene på grunn av det. Så CRPD, den ble vedtatt av FN i 2006 etter en ganske lang, veldig lang egentlig prosess, undertegnet i Norge i 2007 og ratifisert i 2013. Så den, det betyr at ratifisert, det betyr at Norge er tilsluttet av konvensjonen, og vi legger jo til grunn at norsk lov er i overensstemmelse med konvensjonen. Men så er det likevel slik at ved motstrid, sånn direkte motstrid mellom ulike rettigheter, så går norsk lov foran. I og for seg så er det slik da at en del andre konvensjoner er tatt inn i noe som heter menneskerettighetsloven, det vil si at det er inkorporert. Og disse, når det er inkorporert i menneskerettighetsloven, så har de forrang foran annen norsk lovgivning. Og det er jo av betydning, for nå er det da nedsatt et regjerings et ekspertutvalg som skal utrede hvordan CRPD skal innlemmes i norsk lov. Og da er jo spørsmålet, skal den tas inn i menneskerettighetsloven med forrang, eller i annen lovgivning, sånn som likestillings- og diskrimineringsloven, hvor den da får samme status som annen lovgivning. Og de kommer jo da med sin vurdering rundt årsskiftet. Det blir veldig interessant, både for oss i Bufdir og for dere ute i kommunene, for hvordan dette gjøres. Artikkel 1 i CRPD handler om å sikre likeverdig rett. Den tar sikte på å rette opp disse ulikhetene i gjennomføring av menneskerettighetene, og er en veldig tydelig konkretisering av hva rettighetene betyr for personer med funksjonsnedsettelse, og sier altså mye om hvordan kan man realisere rettighetene. Altså, for å være helt klar på det, så er det slik at i CRPD så er det jo ikke noen nye rettigheter. Den beskriver hvordan rettighetene skal realiseres, men så har den en del plikter for statene, ting som vi i Norge er nødt til å gjøre for å følge opp konvensjonen, sånn som for eksempel da å sørge for opplæring. CRPD inneholder en rekke artikler, både som handler om rettighetene til personer med funksjonsnedsettelse, men også en del plikter for Norge. Også helt i starten så har den en del sånn generelle forpliktelser og prinsipper som skal på en måte, hvor resten av konvensjonen skal tolkes i lys av disse prinsippene. De ser dere her. Det som er et veldig viktig moment i CRPD er at den legger til grunn en menneskerettslig forståelse av funksjonsnedsettelse. Så den bringer oss videre. CRPD har et veldig viktig verdigrunnlag. Norsk lov etterlater en del rom for vurderingsevne. Og CRPD sier mye om hvor er det vi skal bevege oss hen som samfunn. Og det synet som CRPD ligger til grunn er jo da at personer med funksjonsnedsettelse, det å ha en funksjonsnedsettelse, det er en del av den menneskelige variasjonen. Og det er myndighetenes oppgave å sørge for at alle i samfunnet får oppfylt sine grunnleggende rettigheter. CRPD er veldig tverrsektoriell. Den har stor betydning for alle deler av kommunen. Her ser dere noen av artiklene i CRPD, og dere ser jo her at her er det områder som har betydning for veldig mye av det kommunene og fylkeskommunene holder på med. Vi snakker om utdanning, vi snakker om helse, arbeid, deltakelse i det politiske liv, kulturliv, fritid og idrett. Og så er det jo egentlig også viktig å tenke på at alle disse rettighetene, de henger jo også sammen. Så for eksempel det å delta i det politiske liv kan ha veldig stor sammenheng med tilgjengelighet og universell utforming, sånn at man kan delta i de møtene hvor beslutninger tas fordi at man kommer seg inn i rommet, eller kan ha tilgjengelig transport. Så disse tingene henger veldig ihop.
CRPD et veldig viktig verktøy for å drive med likestillingsarbeid. CRPD pålegger statene å jobbe for menneskerettighetene gjennom for eksempel da å øke kunnskap. Det det ganske mange artiklene som sier noe om. Så CRPD oppsummerer veldig mange av de områdene man bør jobbe med. Man må kunne disse rettighetene, man må jobbe med det for å ha det litt sånn inn under huden. Og man må jobbe med kunnskapsgrunnlaget, og det jo en del av de tingene vi her i Bufdir veldig opptatt av. CRPD jo også, som jeg var inne på, den har en del sånn verdimessige betydninger, så dette å jobbe med bevisstgjøring og holdningsendring, det en veldig viktig bit av det å jobbe med konvensjonen. Ulikhet opprettholdes på grunn av fordommer, forventninger og stereotypier, og arbeidet med CRPD kan føre til at man får utfordret disse tingene. Og så det allerede i de generelle forpliktelsene, artikkel 4, dette med å øke graden av medvirkning. Man skal samarbeide med personer med funksjonsnedsettelse og deres organisasjoner i alt av betydning for dem, sånn som da politikk, tjenesteutforming og samfunnsplanlegging. Så det noe man må jobbe veldig mye med, og her det jo veldig viktig å jobbe godt med å etablere gode relasjoner, jobbe med funksjonshemmedes organisasjoner, og så har vi jo råd for personer med funksjonsnedsettelse, som kjempeviktige virkemidler for å øke medvirkningen. Og her det jo veldig mange gode eksempler. Her har Bodø kommune for eksempel jobbet med CRPD for å kartlegge kommunens universelle utforming. Innenfor CRPD har de vurdert CRPD artikkel for artikkel. Og Nordkapp kommune som har brukt artikkel 19 i CRPD til å se på dette med hvor bofellesskap skal bygges. Så her begynner det å komme en del gode eksempler. CRPD-prosjektet i Bufdir har jo pågått noen år. Vi nå inne i en fase hvor vi har involvert alle landets statsforvaltere og jobber med å spre kunnskap til alle landets kommuner gjennom statsforvalterne. Prosjektet til Bufdir går ut 2025, men det jo egentlig bare et startskudd. Dette her et arbeid som kommer til å ta kjempelang tid, og her trenger vi at alle krefter bidrar inn i det viktige arbeidet. Vi i Bufdir har utviklet i samarbeid med statsforvalterne og sivilt samfunn en del verktøy som kan brukes rettet mot kommunene. Vi har utviklet en veileder til CRPD, hvor vi har ulike case-oppgaver. Vi jobber med webinarer. Vi har et webinar omtrent en gang i måneden som tar for seg viktige ting med CRPD, som av betydning. Vi holder også nå på å lage en e-læring som etter planen skal være klar sånn rundt årsskiftet med den aller første modulen, så skal vi jobbe videre med å utvikle dette her sånn. Og så har vi samarbeidet i og for seg med de andre direktoratene og en referansegruppe som står både av sivilt samfunn, likestillings- og diskrimineringsombudet og barneombudet i dette arbeidet her sånn. Det veldig viktig når man skal jobbe med CRPD og jobbe både med organisasjonene, men også jobbe tverrsektorielt. Det jo veldig stort ansvar som ligger også i de andre sektorene, og CRPD jo da også et veldig godt verktøy for å kunne jobbe tverrsektorielt og sørge for den viktige samordningen som det behov for i tjenester og i samfunnet for øvrig, for at det skal være tilrettelagt og passe for alle mennesker med funksjonsnedsettelse. Og da det deg. Yes, takk skal du ha, André. Jeg må bare klemte litt. Jeg ville vente med det, så jeg skulle resta på Christian. Yes, da skal vi ta et lite skritt til, ikke tilbake, men til siden, og snakke litt om hva universell utforming for det ikke nødvendigvis helt intuitivt. Vi har jo vært inne på begrepet mange ganger i dag, men skal vi se her. I Norge så tar vi hovedsakelig utgangspunkt i disse to definisjonene. Dere hørte den ene definisjonen i stad i presentasjonen til Georg, som hentet fra CRPD. Og den andre definisjonen, den til høyre, hentet fra likestillings- og diskrimineringsloven, som trådte i kraft i 2018, og som samlet fire lover som omhandlet likestilling og diskriminering på flere grunnlag i én lov.
Jeg skal ikke lese definisjonene, men vi ser at de på mange måter ganske like. Vi ser for eksempel at begge definisjonene understreker at universell utforming noe som skal bidra til at alle mennesker i CRPD-definisjonen, eller flest mulig i likestillings- og diskrimineringsloven, kan delta i samfunnet. Hvem som inkludert som en del av alle eller flest mulig, derimot et annet spørsmål som vi skal komme litt tilbake til. Vi ser også her at begge disse definisjonene understreker at universell utforming handler om å unngå stigmatiserende løsninger. For eksempel med formuleringen uten behov for tilpasning og en spesiell utforming i CRPD, eller hovedløsningen et begrep som brukes i likestillings- og diskrimineringsloven. Og hensikten med det da at man vil unngå særløsninger som skaper A- og B-løsninger. Så ser vi også at det noen ulikheter, for eksempel inkluderer definisjonen i CRPD-tjenester, mens likestillings- og diskrimineringsloven rettet mot fysiske forhold i IKT. Likestillings- og diskrimineringsloven også avgrenset mot virksomhetens alminnelige funksjon, noe CRPD ikke er. Likevel, disse definisjonene ganske generelle, og det kan være krevende å forstå innholdet i dem, eller ta dem i bruk i praksis. Alle begrepene som definisjonene inneholder kan være vanskelig å gi konkret innhold til eller avgrense, og formålet med definisjonene kan noen gang forsvinne i arbeidet med å konkretisere. For å komme litt nærmere med å forstå hensikten eller målet med disse begrepene og definisjonene, kan det derfor være nyttig å se på for eksempel forarbeidene til loven, som det avsnittet som ligger høyst oppe der, eller FN-komiteens behandling av artikkel 9 om tilgjengelighet, hvor det også står en del om universell utforming. I forarbeidene til loven det tydelig at universell utforming i norsk lov et verktøy for økte muligheter til deltakelse for personer med funksjonsnedsettelser, og målet da likeverdig tilgjengelighet for alle på de områdene som loven omhandler. I komiteens behandling av artikkel 9 om tilgjengelighet til CRPD omtales derimot universell utforming mer som noe som rettet mot alle. Likevel det at det framgår i CRPD understreker betydningen det for nettopp personer med funksjonsnedsettelser. I begge tilfellene universell utforming noe som ment å skape likeverdighet og som skal hensyn ta verdigheten til borgerne. Hvem det som har en plikt til universell utforming? Her et avsnitt fra paragraf 19 i likestillings- og diskrimineringsloven, som sier at offentlige virksomheter skal arbeide aktivt og målrettet for å fremme universell utforming innen virksomheten. Det samme gjelder private virksomheter rettet mot allmennheten, og det da selvfølgelig også kommuner. Alle virksomheter som rettet mot allmennheten pliktige til dette. Det også sånn at universell utforming en nødvendig forutsetning for å nå flere av bærekraftsmålene, som for eksempel mål 4, god utdanning, og oppnår man det, kan man igjen øke muligheten for å nå mål om anstendig arbeid og økonomisk vekst, som mål 8, som igjen nødvendig for at mange skal komme ut av eller unngå fattigdom, mål 1, som igjen en forutsetning for fred og rettferdighet, som mål 16. Mindre ulikhet som mål 10, og som også bidrar til å nå mål 9 om innovasjon og infrastruktur. Alt henger på en måte sammen. Universell utforming selvfølgelig også helt nødvendig for å oppfylle rettigheten i henhold til CRPD. Og CRPD som vi har nevnt, nødvendig for å oppfylle bærekraftsmålene. Men det også noen begrensninger eller forbehold knyttet til kravene om universell utforming i likestillings- og diskrimineringsloven. Eksempelvis anses plikten som oppfylt dersom krav til universell utforming fastsatt i lov eller forskrift overholdt. Det vil si at man kan havne i situasjoner der noe universelt utformet, og samtidig ikke det. Da har jeg prøvd å illustrere det ved hjelp av dette bildet som viser en
veldig, veldig lang rampe med masse svinger, som kanskje er oppført i henhold til kravene med tanke på helningsgrad og så videre, men som kanskje ikke nødvendigvis resulterer i likeverdig tilgang for alle. I loven står det også at plikten til universell utforming ikke gjelder utforming eller tilrettelegging som innebærer en uforholdsmessig byrde for virksomheten. Og da legges det særlig vekt på for eksempel kostnader om virksomhetens alminnelige funksjon i offentlig art, og så videre. Sikkerhetshensyn, vernehensyn og så videre. Skal vi se. Så hva betyr dette i praksis? Og hvordan skal vi forstå universell utforming når universell utforming ikke alltid er universelt utformet? I Norge så kan vi se på universell utforming som både et overordnet prinsipp og et konkret materielt krav. Dette kommer blant annet fram i plan- og bygningsloven, der universell utforming både er et prinsipp som gjelder for hele loven, og et materielt krav som gis i form av bestemmelser knyttet til ulike deler av loven. Når vi jobber med universell utforming, så skal vi jobbe både ut fra formålet med universell utforming, og vi skal overholde minstekravene, gjeldende regler og forskrifter. Så dette er noe vi må jobbe med parallelt. Målet er likestilling og deltakelse for alle. Og universell utforming, det er verktøyet, ikke et mål i seg selv. Og det er en prosess som krever kontinuerlig arbeid og revurdering. Jeg bruker å ha med meg et sitat fra en kanadisk professor som sier at universal design should always be a verb and never a noun. Altså det skal alltid være noe vi gjør og ikke noe som er. Og så til slutt, hvordan kan vi jobbe godt med universell utforming? Universell utforming er noe vi må jobbe med kontinuerlig og hele tiden. Og forskrifter, standarder, retningslinjer og så videre, det er viktige verktøy for å sikre et visst nivå av universell utforming i samfunnet, men det vil ikke sikre universell utforming. Det krever større prosesser til for å gjøre. Og det kan også diskuteres om det er noe som er mulig i det hele tatt. Her har vi en figur som illustrerer et forslag til en prosess når man jobber med universell utforming. Dette er jo en kjent måte å jobbe på flere områder, men en måte som også kan fungere godt med universell utforming, og som det er mulig å begynne med uavhengig av hvor på skalaen man ligger med hensyn til tilgang for ulike grupper. Tanken her er at man starter et sted, der man har forutsetninger for å begynne, og så definerer man dette området. Hva skal vi jobbe med nå? Deretter kartlegger man området, kanskje et avgrenset område, og får økt kunnskap om behov og grad av universell utforming. Man øker sitt kunnskapsgrunnlag. Her er det også vesentlig å sikre god medvirkning. Så planlegger man tiltak som kan bidra til økt grad av universell utforming, og med dette økt grad av likestilling og muligheter for deltakelse for flere. Og så oppgraderer man i henhold til planen før man evaluerer. Hva virkninger har disse tiltakene fått? Er det blitt som vi hadde tenkt? Er det fortsatt mangler? Hvem er det som fortsatt står utenfor? Og ikke minst, hva er det vi skal gjøre nå? Tanken her er at dette er en iterativ prosess, at vi gjør dette arbeidet hele tiden. Man går rundt og rundt, og stadig vekk så er det flere som blir inkludert. Og så noen nyttige spørsmål som det kan være fint å stille seg i arbeidet med universell utforming. Hvordan har vi ivaretatt hensynet til medvirkning, ikke minst? Hvem er det fortsatt som står utenfor? Det er alltid noen som står utenfor. Det er alltid noen det fungerer lite eller mindre godt for. Hvem er disse? Hvem er ansvaret for deg? Og hvordan kan vi ivareta også deres behov? Oppleves løsningen som likeverdig tilgjengelig? Eller kan det oppleves som stigmatiserende på noen måte? Og her har jeg lagt ved en illustrasjon av en løfteplattform. Og der kan det jo diskuteres om
det er likeverdig tilgjengelig å benytte en slik en for eksempel, hvor man blir litt på utstilling i møte med denne trappa her. Er det noen motstridende interesse her? For eksempel klassiske eksempler med å gjøre noe godt tilgjengelig for noen som er veldig, veldig høy versus noen som er veldig, veldig kort, for eksempel. Hever noen mekanismer for å ta imot tilbakemeldinger eller innspill og for å behandle disse? Hever noen muligheter hvor det er enkelt å gi oss tilbakemeldinger på hva som ikke fungerer så godt, eller hvordan noe kan bli bedre, og hvem er det da som er ansvaret for å ta dette videre? Helt til slutt, noen nyttige verktøy og hjelpemidler i deres sitt videre arbeid med universell utforming. Bufdir jobber nå med å utvikle et kompetanseprogram om universell utforming i plan, og det skal lanseres i desember. Det er et e-læringsprogram rettet mot kommuner og fylkeskommuner, og det er Norsk Kommunalteknisk Forening som utvikler dette. Det skal legges på KS sin læringsplattform og også på NKF sine sider, sånn at det er tilgjengelig for alle kommuner som ønsker å ta det i bruk. Det skal bestå av, jeg tror det er 6 moduler, der man får god innføring i hvordan man kan ivareta hensynet til universell utforming i plan. Jeg vil også nevne KS-nettverket for universell utforming, der jeg lurer på om det er 60-70 kommuner, nå har jeg ikke tallet helt foran meg, som er medlemmer. Men de har flere samlinger gjennom året, både i Oslo og jeg tror det er et sted i vest og et sted i nord. Bufdir har også flere nettverk for universell utforming, blant annet Unikt, som er et nettverk som omhandler universell utforming innen IKT. Vi har transportnettverket, som handler om universell utforming innen kollektivtransport, og byggfaglig nettverk, som frem til 2023 var et lukket nettverk kun for direktoratet, men som hadde sin første åpne samling nå i vår, og som skal fortsette å ha en åpen samling hver vår fremover. Jeg vil også nevne Bufdirs veileder for aktivitets- og redegjørelsespliktene, som jeg har lagt inn en lenk på, der man kan få god veiledning i hvordan man kan jobbe med å ivareta aktivitets- og redegjørelsespliktene innenfor samtlige diskrimineringsgrunnlag. Det var det. Da vil jeg si takk for oss. Og det vil sikkert Kristian også gjøre. Takk for oss. Da slutter jeg å dele. Tusen takk. Masse nyttig informasjon. Da er vi faktisk, vi nærmer oss en liten pause, og så er det kommet inn et spørsmål om foilene sendes ut i etterkant. Og det skal vi prøve å få gjort, så vi sender ut de foilene som er nå for dagen i etterkant av webinaret. Da har vi en pause frem til klokka er 10:50, så da må dere være tilbake igjen. Da håper jeg at alle er tilbake igjen fra pausen. Vi fortsetter videre på programmet. Og vi har jo måttet ta noen valg i forhold til hva områder vi skal presentere i dette webinaret. Valget falt på universell utforming i forhold til det med barn og unge, og skole og barnehage, aldersvennlig samfunnsutvikling og digitalisering. Å legge til rette for mestring og inkludering i alle faser i livet er viktig, og barn og unge må ha omgivelser som bidrar til at de utvikler seg og tidlig blir inkludert og en aktiv del av samfunnet, sånn at de har gode forutsetninger inne i voksenlivet og i alderdommen. Dette er en viktig del av den bærekraftige samfunnsutviklingen. I det neste innlegget så har vi fått inn Sissel Olga Pettersen. Hun er prosjektansvarlig i Bodø kommune. Hun har vært involvert i byggingen av skoler og barnehager i Bodø kommune. Og nå vil du ta oss med på litt av de erfaringene du har hatt i disse prosjektene. Så vær så god, Olga. Nå kan du overta kontrollen og ha din presentasjon. Yes. Skal vi se om vi får til det her?
Da går ut for at dere ser min presentasjon. Ja. Dere gjør det. Ups, ekko en plass i hvert fall. Ja, jeg sitter på hjemmekontoret på grunn av en vannlekkasje i huset, sånn at det litt sånn andre fasiliteter enn det jeg vant til, men jeg satser på at dette vil gå bra. Jeg heter som sagt Sissel Olga Pettersen. Vi gjør sånn. Og jobber som prosjektansvarlig i Bodø kommune. Har ingen utdannelse whatsoever innenfor universell utforming, bortsett fra at jeg veldig engasjert i det. Jeg begynner å få litt mer kompetanse, for KS-nettverket som var nevnt litt tidligere, der jeg med og Bodø kommunes representant. Så KS-nettverket har vært på besøk med begge mine prosjekt, de skolene jeg har bygd på besøk, og vi har sett på universell utforming. Men jeg har jo jobbet litt på andre sider og vært med og bygd en del bygg, også hadde i forhold til hvor mye vi har sett på universell utforming fra andre sider, jobbet som byggesaksbehandler, og også bor i Kystverket på anleggssiden. Der er det ganske lite universell utforming, i hvert fall når jeg var der for noen år siden. Vi går Bodø kommune, det jeg skal snakke om, det prosjektet, det heter Mørkebukta skole og barnehage. Det ligger litt utenfor Bodø by. Og jeg tenker egentlig at jeg ikke skal ha så mye tekst. Jeg vet ikke hvem som er publikum, og hvem som er med oss, og hva de har av byggeteknisk erfaring, og hva slags involvering de har på byggeprosesser rundt omkring i kommunene. Men min oppfattelse og min tanke er at alle kan påvirke universell utforming, at det blir ivaretatt på de ulike prosjektene som er. Om man sitter som forelder, om man sitter som besteforelder, om man sitter i en gruppe som har påvirkning, og man bare følger litt med og stiller spørsmål underveis i alle prosessene. Sånn som vi jobber hos oss i Bodø kommune, så begynner jo hele prosjektene med at vi får en bestilling fra, helt fra oppvekst og kultur, som eier prosjektet. Det var jo da et skolebygg og en barnehage. Et skolebygg fra 1 til 7, og et barnehage med 6 avdelinger. Det vi må forholde oss til er jo de bestemmelsene som allerede ligger i en gitt reguleringsplan. Der står det jo også i forhold til hvor stor tomt vi har, hvor høyt, hvor bredt og sånne ting som vi må holde oss innenfor. Og vi starter ofte veldig tidlig med møte med brukergruppene. Hvem er det vi bygger for? Hvem skal bruke bygget? Og da, altså skole ser jo seg litt selv i forhold til barn, men det er også de ansatte, det er reningspersonale, det er driftspersonale. Det er også foreldre til barn og de som eventuelt skal idrettsgruppe som skal bruke bygget på ettermiddagstid. Vi ønsker jo at byggene skal bli brukt utover skoletid, helst så mye som mulig. I denne sammenhengen, så det første vi gjorde, var vi begynte med brukergruppen, men vi tok også opp de erfaringene vi hadde fra det forrige prosjektet. Jeg var såpass heldig at jeg fikk gå rett fra et prosjekt til et nytt, altså et skoleprosjekt til et nytt skoleprosjekt. Det jeg gjorde av erfaring på Tvelland nye skole som jeg bygde, var jo en del ting som jeg oppdaget alt for sent. Like før åpning så inviterte jeg, det var 4 rullestolbrukere på bygget, eller på, som skulle inn i den skolen, og vi hadde på ettermiddagstid med sine foreldre og sine assistenter, og da oppdaget vi, dessverre må jeg si, mange ting vi burde gjort annerledes. Men det fikk jeg da lov til å ta med meg i det neste prosjektet. Sånn at det fikk jeg inn i konkurransegrunnlaget. Og årsaken til at jeg skrev konkurransegrunnlaget her, er jo, og i tildelingskriterier, er at sånn som på Tverland skole, der vi oppdaget dette etterpå, ble det veldig dyrt og ikke godt nok tilrettelagt, for vi gjorde det etterpå. Når vi tar det med i starten, og har det med allerede når de skal konkurrere om pris, så blir det gjort fra dag 1, det er planlagt inn fra dag 1, og kostnadene blir også mye, mye lavere. Vi kontraherte entreprenør, vi gikk i gang med totalprosjektering, som vi også har sterk involvering i fra byggelsiden. Og også under selve byggingen var vi til stede hele tiden. Også en faktor som er viktig for å lykkes. Og så kommer vi da selvfølgelig til overtagelse til slutt. En ting vi prøvde oss på nytt, eller når vi da gikk ut med konkurransen for Mørkebukta skole og barnehage, så tenkte vi at det med universell utforming, det skal være del av tildelingskriteriene. Den entreprenøren som skal få denne jobben, skal vise overfor oss at han har spesiell kompetanse på akkurat det, og det skal han få ekstra poeng for. Vi fikk inn 2 tilbud. Det tilbudet som vann konkurransen hadde med seg, vel jeg påstå, en av Norges beste på UU, universell utforming.
Og de var 15 millioner dyrere enn nummer to, men de fikk allikevel jobben. Så mye vekt la vi på den kompetansen. Det ble en litt sånn bittersøt erfaring, kan man si, for at vi fikk overhodet ikke det ut av den personen som jeg hadde tenkt. Det var kanskje litt naivt, men man lærer nå underveis. Så at den personen var ikke på prosjektet en eneste gang. Vi fikk ingen gode ideer av den personen, men jeg sørget for at de hadde sine papirer på stell og sine, altså i henhold til de tekniske forskriftene og det de allikevel var pålagt å gjøre. Sånn at vi det som jeg tror at en del av de punktene vi gjorde før at vi lyktes så godt, det var at vi hadde som et fast punkt under forskjellige utgangene, et fast punkt inn på alle byggherremøter. Vi bakte inn i en byggherrebeslutningsplan hvis det var noe entreprenøren mente at vi måtte ta stilling til. Så skulle vi det inn i plan, og vi skulle ha en dato og følte opp derifra. Vi laget en liste for tekniske underentreprenører som vi følte opp, og vi var til stede. Og vi peket og vi snakket, og vi prøvde å gjøre det som en del av altså det med universell utforming skulle ikke bli noe nytt, altså det skulle være en helt naturlig del av hele byggeprosessen. Her ser vi tomta, jeg vet ikke om dere ser det når jeg peker inn i området, jeg håper det. Vi hadde tre prosjekt gående samtidig. Vi har det som vi ser her nede med det røde, der ligger skolen. Dette var mitt prosjekt. Samtidig så bygde vi ny vei, og så hadde vi et renseanlegg her nede. Så det er også litt å få de med også på den tankegangen. Det vi kan se ut fra dette er et ønske om å få bort all mulig, eller mest mulig trafikk. Så vi laget en parkeringsplass 200 meter unnafor fra skolen. Så tanken er at både de som jobber der og de som skulle levere barn på skolen, parkerer her oppe, og så går de ned. I og med at vi hadde en barnehage i en del av bygget, så måtte de selvfølgelig ha en hente og bringe område her for parkering. Og så har vi en droppzone her, både for buss, hvis vi skal hente unger som skal ut på ekspedisjoner, men også de minste barna som går i første klassen som skal på SFO. De skal leies og inn og leveres av en voksen, som de måtte jo ha en plass å sette av i. Her ser dere det litt mer sånn som det ble, in real life, etterpå. Med den droppzonen som er her, og der, og parkering her oppe. Vi har gjort oss en del erfaringer på det også, og det vet jeg faktisk ikke hvordan vi skal klare å lykkes med, men det går litt på det å få de som jobber på skolen, spesielt ledelsen, administrasjon, til å gå foran som et godt eksempel. Når de da kjører og parkerer her framfor, og ikke velger å parkere her oppe, det er ikke noe godt signal dessverre. Så vi har brukt litt tid og energi på å få de med på tankegangen og forståelsen at de faktisk, det de gjør betyr så mye mer enn det de sier at de skal gjøre, eller det som står i en forskrift. Vi er også veldig opptatt av å ha myke trafikanter, så vi ser gang- og sykkelveier, og masse sykkelparkering i nær tilknytning til skolen. Det er en skole som ligger i et maritimt miljø. Vi ser elva fra havet opp her. Sånn at alle fargevalg og sånn er gjort med tanke på det. Ingen universell utforming gjør, men det har litt med uttrykket å gjøre. Det jeg hadde tenkt å gjøre, jeg hadde tenkt å vise dere bare bilder fra skolen og ting vi har gjort som har med universell utforming å gjøre. Når vi kommer inn på skolen, og barnehagen for så vidt. Så det første vi møtte, det er det rommet her. Det er jo da samlingsrommet. Vi hadde et bygg som av tre elementer, både stål, betong og massivtre. Massivtre var en utfordring i forhold til mange ting, spesielt på universell utforming, også i forhold til lyd. Det som dette bildet viser av grep vi har gjort, det er jo det som går på lyd. Vi ser lydabsorbenter rundt hele scenområdet, og på veggene. Jeg var litt opptatt av at de lydabsorbentene som skulle monteres i bygget skulle være gjennomtenkt, det skulle være i farge, det skulle være estetisk. Det skal ikke være de her hvite, mindre pene, hvis jeg kan si det sånn, akustikkplate som ble slengt rundt litt i ettertid. Vi regnet ut i forkant hvor mange kvadrat absorbentplate var det behov for å få et godt lydmiljø. Dere vil også se her på trappen, jeg vet ikke hvor godt dere kjenner teknisk forskrift, men teknisk forskrift nummer 17 sier vi trenger bare en. Teknisk forskrift nummer 10 som var før, da skal vi ha to høyder. Så det var et av de punktene som vi sa at det skal vi følge. Vi skal ha teknisk forskrift nummer 10 når det gjelder rekkeverk, så der er det to høyder. Dere vil også se det elementet som står midt i her.
det jo et settelement. Det har egentlig to funksjoner, både det at det ikke skal far i full fart ned amfiet, men også det at det har den spesielle utformingen som dere ser her. Det er noe vi kaller for kne-kne-prinsippet hos oss. Det at de som sitter i rullestol skal få lov å sitte i lag med resten av elevene, eller det kan også være voksne selvfølgelig, at de triller inn til her, og da kommer de i samme høyde. At de får sitte i lag. Det prinsippet har vi jo også videreført her nede. Jeg vil dere se i det nederste trinnet her, så har vi noen bokser som til vanligvis ser sånn ut, og en del av amfiet, men om det skulle bli behovt, så kan de dreges ut, og en rullestolbruker kan trille inn og sette kne i kne med resten av gjengen. Trenger ikke å sette på utstillingen, enten nede på her, eller på de ulike repoene, eller helt øverst. Og det er et prinsipp, kne-kne-prinsippet har vi brukt på alle amfiene, både inne og ute. Toalettene, der hadde vi litt historie på et av de møtene vi hadde med personer med funksjonsnedsettelse. Var det en jente som kom bort til meg i etterkant av møtet litt sånn forsiktig og sa at hun satt i rullestolen. At hun hadde også lyst å være med de andre jentene på toalettet og sminke seg. Hun var kanskje 12-13 år, men hun nådde aldri fram til speilet. Så det hadde vært veldig fint hvis det hadde vært et speil som hun kunne trille helt inntil. Det løste vi veldig greit med å bare rett og slett forlenge speilet på alle handicap-toalettene. Men som dere kanskje ser av det bildet der, så hang ikke de som monterte lyset like godt med. Det skal selvfølgelig være sentrert over. I tillegg de som monterte opp knaggene, som dere ser på veggen der, den er jo litt høy. På det andre bildet her som dere ser, så er toalettet flyttet fram, og tanken var her. Det var et ønske om fra en assistent som hadde et barn i rullestolen, som løftet at han kunne få stå bak toalettet. Det gjorde løfteprosessen mye lettere. Så vi flyttet jo da toalettet ut, og sånn at det skulle være mulighet. Det som da skjer, hvis ikke vi hadde fulgt, vi fikk det ikke til på alle, men noen toalett, det som skjedde da, var at det toalettet, av toleransegrensen som de har å gå på, blir flyttet så langt bak så rolig mulig. Så kom toleransegrensen på veggen, flyttet det den veien så langt som mulig, ergo ble det dessverre for smalt, og det oppdager vi for sent. På Tverlandet skole, som var den første skolen, så viste det at det var ett av barna som hadde behov for å bli stelt i løpet av skoledagen. Men de hadde ingen rom, ingen stellerom. Så det tok vi med da på den nye skolen. Vi laget et eget ganske stort rom, som vi kaller for rom for tilrettelagt undervisning, for det har mange funksjoner. Men det har blant annet et stort bad med en liggedusj, som dere ser her, som er mulighet for stell. Et stort manøvreringsareal inne på badet der. I tillegg så lager vi en huk eller en krok der de kan sette inn i seng, og lyset styres spesielt innenfor der. Det kan være mørkt. Hvis det trengs noen som skal sove i løpet av dagen, eller slappe av, eller skal du ha noe fysioterapi, eller hva det måtte være, så kan de trekke seg inn på dette rommet. Det rommet brukes jo også selvfølgelig til vanlig undervisning, hvis det ikke er, det står ikke tomt. Det er også litt viktig. Og garderobe og dusj. To ulike høyder på setteplaten og på opphenget. Og så var det her med dusj. Der lager vi en løsning der rett og slett den ene dusjveggen ble montert på det her viset som dere ser her. Er det et barn med... Da eller har du fem minutter igjen. Å, herlighet. Jeg har jo mange fyller. Ja, i hvert fall så kan vi skyve veggen inn sånn at det blir et stort areal for å dusje. Trappen, sammen med rekkverket. Et av prinsippene var at de skulle slippe altså, de elevene som går inn på skolen skal få lov å gå inn i samme område, altså felles garderobe som alle andre. Det kommer på neste bilde. Dette bildet er personalgarderoben. Der kjørte vi et overfor arbeidstilsynet, at vi ønsket å ha en garderobe for alle, unisex. Det var ikke de så kjempeinteressert i. Men det er klart, på en skole der er, skal vi si, 80% av de ansatte er damer, og 20 menn, så skal det ha to store garderober tilpasset den største gruppen. Da blir det mye dyrt og areal som ikke blir brukt. Men hvis vi fikk sånne skifterom som vi ser i hjørnet her, så fikk vi arbeidstilsynet sin godkjennelse. Sånn at det er unisex. Det jeg ønsker å se i sted her er jo at det her ser vi prinsippet på ett trinn. Det er to klasserom, det er to grupperom, og så har vi et avlastningsrom, klasserom i midten, og så har vi garderoben på siden.
sånn at alle går inn samme garderoben. Det er også i hver garderobe, det er noe vi også lærte fra første skolen, at det er avsatt en egen plass for lagring og å sette ifra seg en rullestol. Sånn at de skal slippe å ha den følelsen at de er i veien. For det er ganske trångt mellom alle de skapene. Men når du setter et eget areal med en sånn parkeringsskilt, hele parkering for rullestol, den ladekabel er lagt opp, og alt er klart, så er det helt naturlig at det er der. De går inn her, skal de opp i andre etasjen, så går elevene opp trappa, eller de tar, eller så tar, de tar behov for det, tar heis. Men alle går i lag hele veien. Viktig prinsipp. I tillegg så setter vi på sånne små på endene, sånne små setteplater til svitte, du ser det også på plantegninger. De har en mye større betydning enn vi hadde skjønt der og da. For de som har behov for å sette seg og kle på seg sko. Vi kjørte et helhetlig fargekonsept. Hvert sinne at det sier farge, det er lett å finne fram. Hvis du går i 7. trinn, så er det gult du skal ha fokus på. Hvert klasserom hadde et grupperom vegg i vegg, som vi ser inn til grupperommet der, bak i klasserommet. Det kom i orden etter et møte med ADHD-foreningen, der de hadde sånn ordning at elevene hadde behov i løpet av dagen å trekke seg litt tilbake. Men de syntes det var litt ubehag å gå fram så hele klassen så det. Hvis du hadde en dør bak i klasserommet, så ville du det ha hjelp på. Så det har vi fått med et lærervindu, sånn at i voksenhøyde så ser du inn, du har kontroll. Du kan ha døren åpen. Du kan også selvfølgelig bruke dette som et vanlig grupperom, og det er jo det de gjør i 95% av tilfellene. Men du kan, dette rommet er ekstra lydisolert. Det kan være barn som trenger hvile, det kan være barn som utager. Du kan i hvert fall ta dem inn i det rommet. Hvert klasserom hadde også ferdig innstilte lysscenario. Om det var konsentrasjonslys, om du skal ha fremvisning, du skal ha rolig eller automatisk. Noe som læreren da har bare trykt med en knapp, så innstiller det seg selv. Vi hadde møbleringszone. Det går jo mer kanskje på røm. Altså at rømningsveien skal være fri til enhver tid, men det er aldri noe tvil om hvor du kan plassere leker og møbler. Det ser vi også. Møbleringszonen her er SFO-området. Gymsal. Hva grep vi gjorde? Dette er den veggen som egentlig var store innhuk, og så var portene litt lenger inn. Vi flyttet portene helt ut i vegglivet, sånn at det ikke skulle være noen skarpe kanter. Ungene kommer sprengende der i full fart, og alt skal være inn i veggen, sånn at det ikke skulle være noen utstående konstruksjoner. Vi rydda her inne i barnehagen. Vi har hevseng, og det stellerommet. Litt privatliv for de små, men samtidig full kontroll for de voksne som er og har, som jobber på barnehagen. Alle rom, hevsenk, her er sløyden, en egen hevsenk-konstruksjon for der, også på mat og helse, hevsenk. Da hadde vi disse løst, egentlig, som dere ser på bildet her oppe, så det er en del av den faste konstruksjonen, men vi tok de løst, for blir det behov på hevsenk, så dreier vi bare de ut på hjul. Er det ikke behov, setter vi det inn, så har vi en helt fullverdig stasjon. Her er også inne i barnehagen, i forhold til universell utforming. Ekstra demping beskrev vi i alle lekeklasser som skal, eller sånne bokser som skal hives Lego i, for eksempel. I mye støy. Der skal du ha støydempende belegg. Ingen skarpe kanter, inn og puss etterpå. Her er også amfiet, som dere ser med kne-kne-prinsippet i barnehagen. Utarealet. Tydelige innganger. Gang- og sykkelveier. Altså tydelig hvor går du inn til de ulike klasserommene. Her er en lekekasse, eller en sandkasse. Og det er også det med forståelse på universell utforming. Sånn er den her laget. Her er lekesand inne her, og her kan alle komme seg inn. Men når lærere kom på skolen, sa, men her er jo ingen sand, det er jo samme nivå. Så var det fylt noe ekstra sand, og da gjør du det umiddelbart litt vanskeligere for noen i rullestol å komme inn. I barnehagen så monterte vi opp en sandkasse med et sandlekeelement i sandkassen, sånn at her kan de også stå barn rundt, og det kan også sette noen i rullestol, både å leke med vann og med sand. Her er jo litt sånn i forhold til rundt, også til bare ta litt i voksne, vi vet hvor vi bor, så det er mange takoverbygg i området. Utomhus, her ser dere også den fie utomhus, innhuk, og også her på det her er det også bare en sånn settebank med innhuk. Det ble helt naturlig for de tømrere som var der når de sånn setter plass, og skal det være innhugg. Vi monterte også opp en kopi av et fyr rett ute her, som heter Landegod Fyr.
Det blinker når det er ringesignal på skolen. Om det er noen som ikke vil høre det ringesignalet, så ser de at det blinker i løkta. Det blinkesignalet har vi også på alle veggene utomhus, så det er ikke bare løkta. Men i og med at det var et maritimt miljø på skolen, så synes vi det var et greit element. Jeg ser dere igjen det. Nå begynner tid å gå veldig ut. Ja, jeg klarer det. Jeg har fire punkter, men jeg har sagt veldig mye, og jeg har mye på hjertet, men de fire punkter jeg ønsker, hvis dere husker ifra dette som jeg har sagt, så er de fire, det skal jeg si fire tips. Ha med brukergruppa tidlig og hør hva de sier. Hva er det som er det problemet, og hva er det som er utfordringen deres? Kne-kne-prinsippet, inn og ute. Og ha plass til rullestol i garderoba. Noen som vi snakker om litt her i stand, de her lager en ekstra plass, og sett krav til kompetanse. Få med en interiørarkitekt og akustiker i tillegg til arkitekten. Og sett krav til dokumentasjon etter du har bygd bygget, at det ble som du hadde sagt. Yes. Hvis du husker de fire, så er jeg kjempefløy. Så er det bygget, eller prosjektet er omtalt flere plasser, så det står enda mer utover det jeg har sagt. Og hvis dere kommer til Bodø, ta gjerne kontakt, så tar jeg dere med, så får vi og ser. Tusen takk for en veldig spennende og interessant gjennomgang, og beklager at jeg måtte avbryte deg. Det er vanskelig å holde tida. Vi har nok presset litt mye inn på programmet. Tusen takk skal du ha for ditt innlegg. Hyggelig. Da hopper vi raskt videre til neste punkt. Det er altså Anne-Berit Rafoss fra Aldersvenn i Norge som skal ha neste innlegg. Du jobber på kompetansesenteret Aldersvenn i Norge som jobber for en samfunnsutvikling som skal ivareta alle, men som spesielt retter seg inn mot den eldre andelen av befolkningen. Jeg overlater ordet til deg. Vær så god. Jo, tusen takk for det. Da skal jeg prøve å dele presentasjonen her, hvis jeg... Nå er vel den andre oppe fortsatt, kanskje? Hvis jeg gir meg et lite vink om det ser sliden min nå. Det ser bra ut. Ja, så fint. Tusen takk. Tusen takk for introduksjonen og for invitasjonen. Jeg jobber da i Senteret for et aldersvennlig Norge, som er del av Helsedirektoratet. Og jeg har sett veldig pris på at jeg får anledningen til å si litt om denne samfunnsutviklingen, med demografien som er den store utfordringen vi møter nå fremover, og måten vi da jobber med å møte dem på, nemlig en aldersvennlig tilnærming, som er en mer tverrsektoriell og helhetlig tilnærming. Det er jo slik at vi blir mange flere eldre, og vi blir færre yngre. Så det blir færre skattebetalere til å finansiere velferden, og vi vil ikke ha hverken økonomi eller arbeidskraft med nødvendig kompetanse til å organisere tjenester på samme måte som vi gjør nå i fremtiden. Men vi har mange flere år som pensjonister, de fleste av oss, men vi kanskje har mellom 20 og 30 år som pensjonister etter hvert, og det er mange år å fylle med mening og innhold. Tenk litt på det at det er like mange år mellom 30 og 60 som 60 og 90, og tenk så mye som skjer mellom 30 og 60, så skal man altså ha nesten like mange år da mot slutten av livet, med aktiviteter og så bra helse som mulig. Da er man nødt til å investere i forebygging, tilretteleggelse av lokalmiljø, boliger, aktiviteter og transport, og andre tjenester, slik at man kan utsette, i hvert fall redusere behov for tjenester og institusjonsplasser. Og det er her vi prøver da å komme inn med at aldersvennlig utvikling er et viktig verktøy i så måte. Så er det litt sånn hvordan bor og lever eldre i dag. Jeg tenker jo at ofte så er denne utfordringen og utviklingen med en aldrende befolkning godt kjent, men det kommer ikke nok inn i planer, strategier og tiltak. Det virker ikke helt som alvoret har tilstrekkelig satt sitt preg på planer og strategier. Vi skuva litt på det, jeg tror ikke vi har så lyst til å tenke på dette her. Men det er viktig å ta inn over oss at denne utfordringen og utviklingen er her og blir bare større og større. I 2040 så vil de som er over 70 år utgjøre over 40% av innbyggerne i mange kommuner. Tenk litt på det. Det kommer til å se veldig annerledes ut da, om ikke alt for lenge. Så er det mange faktorer som påvirker hvor eldre tenker seg å bo. Det er både sosioøkonomiske forhold, helse, nettverk, omgivelser og arkitektur. 50% som er 80 pluss bor alene. Når man er i 67 pluss er det 1 av 3.
Og de fleste eldre bor i egne heimer og klarer seg uten heimetjenester. Men vi vet jo at av dagens boligmasse så det cirka bare 20% som tilgjengelig om du skulle få eller ha en form for funksjonsnedsettelse. Og så har vi jo fortsatt utfordringer med hvordan det ser ut i offentlige ute- og innerom. Så vi har jo kommet på plass da for å jobbe litt med demografiutviklingen, Senteret for et aldersvennlig Norge. Med del av helsedirektoratet har vi fått en del store oppgaver. Et av dem å utvikle et nettverk for aldersvennlige lokalsamfunn. Jeg heldig å få lov å lede det. Vi har 216 kommuner med oss nå i hele landet. Og vi prøver da å bidra til mer aldersvennlig utvikling gjennom utvikling av verktøy, ha aktiviteter og veiledning og koble folk, utveksling og læring. Så det ikke nok å bare jobbe med kommuner, vi jobber også med næringsliv og organisasjoner, og har satt på plass en partnerskapsordning for deg. Vi har en stor kampanje som rettet mot 55+, som handler om å planlegge litt, fordi at vi må få den enkelte også til å tenke litt mer på hvordan de vil ha det, hvordan de vil bo, og det de vil gjøre når de blir eldre. Og så vi opptatt av seniorressursen inn i frivilligheten og arbeidslivet, og generasjonskontakt. Vi jo sekretariat for det regjeringsutnevnte Rådet for et aldersvennlig Norge. Her sitter jo NHO, Husbanken, IKT Norge, Frivillighet Norge, KS, Pensionistforbundet og Oslo Mett. Så vi prøver da å jobbe med dette at vi skal forberede oss på at vi blir flere og eldre. Og da må vi samarbeide på tvers. Det kan ikke være slik at man en gang snakker om eldre, så plasserer vi i helse, omsorg og sykehjemsplasser med en gang. Det ikke den eneste løsningen, men nødt til å samarbeide mye mer på tvers. Og så det slik at jeg synes jo det fascinerende med det samfunnet vi har i dag, som så opptatt av ressursutnyttelse. Men så har vi altså den største og mest veksende ressursen, nemlig eldre, og den tilrettelegger vi ikke godt nok for, og det det vi prøver å gjøre noe med. Så det dette her med et aldersvennlig samfunn som utspringer kjern fra Verdens helseorganisasjon. For de så to store trender, både demografiutviklingen, men også urbaniseringen. Vi bor mer og mer i byer og tettsteder. Så de har da laget et godt rammeverk og et globalt nettverk og en rekke verktøy. Og de definerer et aldersvennlig samfunn som et inkluderende og tilgjengelig samfunn som fremmer aktiv aldring. Og da tenker de aldring i hele livsløpet. Og det tenker både fysiske og sosiale omgivelser. Det dette samfunnet der vi kan greie kunne sjave så lenge som mulig, men da må det legges til rette for det, og alle samfunnsaktører må ta sitt ansvar. Jeg blir jo ofte spurt om, ja, men ikke universell utforming nok? Det jo bra for alle. Og la det ikke være noe tvil, universell utforming helt avgjørende for et aldersvennlig samfunn. Men det handler aller mest om tilgjengelighet, og aldersvennlig har jo da mye fokus på medvirkning, for å få inn de mer helhetlige perspektivet med fysiske, sosiale og kulturelle aspekt, samtidig som man prøver å ta vare på en aldrende befolkning og utsette behov for tjenester. Men i det vi utvikler utområdet, transport, boliger og aktiviteter som mer tilgjengelige, så kommer jo det alle til gode. Dette her innsatsområdet økes. Og det ser meg opptatt av det som ute, universell utforming utendørsområde, bolig, transport. På samfunnsdeltagelse så ser vi mest på det som handler om kultur og frivillighet, og medvirkning og kommunikasjon. Og med disse innsatsområdet så sier det seg selv at man nøtter samarbeid på tvers, og man må gjøre det sammen med innbyggerne. Som det ser så har vi ikke helse og omsorg som et av innsatsområdet her. Det betyr ikke at vi ikke jobber veldig tett med helse og omsorg. Det handler mer om at man må få de andre sektorene koblet på. Så kan vi se for hvem det aldersvennlige samfunnet, og hvis du ser her på venstre sida, så har vi det som heter deltakertrappa. Det handler om at vi hele tiden skal ha god dialog med innbyggerne på det som deres behov og ønsker. Og det betyr i hele prosessen. Det betyr ikke at vi sjekker av for det store innbyggermøtet som har vært i starten av en prosess. Nei, det betyr at vi skal ha dette samarbeidet og samproduksjonen hele veien. Det veien inn i et mer aldersvennlig samfunn, der du har uteområder som tilrettelagte, og som reflekterer mangfold i samfunnet. Men bra med banker, belysning, toalett, aktiviteter som gjør at vi har lyst til å ferdes ute, boliger som gjør at vi kan bo hjemme så lenge vi ønsker, og en transportkjede som tilrettelagt. Og fokuset på fysiske så vel som sosiale omgivelser, for vi vet at inkludering og tilrettelegging bidrar til bedre livskvalitet og helse. Men så det jo noe vi må ta inn i uken, og det at alderdommen innebærer en del endringer, både fysiske og funksjonelle, men også sosiale. Ektefelle eller nære venner faller bort, aktiviteter du kanskje driver med hele livet ikke mulig lenger, og ikke minst denne store overgangen fra arbeidsliv til pensjonisttilværelse.
Den største utfordringen for å få til et aldersvennlig samfunn dette tverrsektorielle samarbeidet. Ønske og viljen der veldig ofte, synes jeg. Det handler ikke om det, men det når vi skulle bli konkrete. Det skulle inn i planer og strategier og sette oss av midler, da det ofte at det glepper likevel. Det kanskje ikke nok kultur og tradisjon og system for reelt samarbeid på tvers. Det viktig å tenke aldersvennlig helt fra start. Det må inn i planer og reguleringer. Når det bygges nytt eller gammelt renoveres, det må inn i samfunnsdelen av kommuneplan, arealdelen. Mange har jo egne temaplaner. Men det som sikkert at nå finnes det heller ikke noen unnskyldninger for å ikke jobbe med dette her, for nå det utviklet en god del gode verktøy. Når dette nettverket var et førprosjekt i KS, så laget vi en håndbok i aldersvennlige lokalsamfunn. Den laget vi sammen med kommuner og husbanken. Den veldig praktisk, tek for seg utfordringer, skisserer ulike måter å gjøre det på, modeller, eksempel og sjekklister. Så har Norske Arkitekters Landsforbund laget en håndbok om aldersvennlig stedsutvikling, som komplementerer den andre veldig godt. Og så det slik at dette jo et internasjonalt arbeid, sånn at det finnes mange internasjonale guider og verktøy. Jeg har tatt med en her fra Manchester, som en foregangsby i forhold til aldersvennlig. Og apropos verktøy, så det sånn at vi har jo også laget verktøy for at vi skal kommunisere med den enkelte innbygger. Og dette en stor kampanje vår, Planlegge litt, som handler da om at man må tenke litt på både hør med vi bo, men kanskje hør med vi har lyst til å bruke tid til, hør med vi har lyst til å være involvere i, og at vi planlegger litt mer. Den siste miniserien som ute nå handler om økonomi. Og her det filmer, her det artikler, her det konkrete gode råd. Og dette bare for kommuner og andre å ta i bruk. Det handler da om den kommunikasjonen vi har med den enkelte. Så har vi hatt og har veldig fokus på dette her med uteområdet. Og her har vi hatt et kjempeflott samarbeid med KS sitt nettverk for universell utforming. For dette hører seg tett sammen. Så vi har rett og slett samlet gode eksempler fra hele landet, og vi tek førken helt fra starten av prosessen, der du kanskje kartlegger og planlegger, til konkrete tiltak til finansiering. Her sprekkfullt med gode eksempler. Ta i bruk denne her, bli inspireret. Dette har vi jo hatt en webinarserie på. Så det ikke bare slik at vi må bare jobbe med altså det fokuset på samarbeid på tvers, men vi må ha litt, tenke litt annerledes i forhold til eldre. Jeg vet ikke om du ser det, den glem fyrstekake. Eldre ikke som før. Personlig liker jeg godt fyrstekake, men det handler om å bruke litt humor også. For vi snakker om disse eldre. Ja, kan disse eldre? Det jo ikke en homogen gruppe. Det tvert imot en større og større gruppe med ressurser, med kompetanse og erfaring, som vi må legge til rette for at vi får gjort nytte av og brukt både til felles glede. Alderisme et begrep som ikke helt til liksom tørt og tatt ordentlig i bruk i Norge. Hvis vi bruker det, så handler det ofte bare om aldersdiskriminering, men det så mye mer enn det. Det handler vel så mye om holdninger og stereotypier. Og vi har jo en situasjon i dag der eldre og senior ord som heller ikke folk liker at blir brukt om deg. Så da har vi en utfordring, folkens. Skal vi finne nye begrep, eller skal vi faktisk legge noe mer positivt i de begrepene? Medvirkning handler då om å kartlegge behov, snakke med de som skulle bruke bygger med bygger eller pusser ut parkene i utområdet med planlegg og aktiviteter med starter. Så det slik at demografiendringene vi varierer fra by til bygd, og det vil alltid være nødvendig med lokale tilpassninger. Det som kanskje viktig og riktig i en kommune, dekker ikke nødvendigvis behovet i nabokommunen. Men det en utrolig viktig investering å drive mye medvirkning. Jeg tenker at det ligger gull i forhold til utvikling. Og så det mange måter å gjøre det på. Du kan invitere til større møte, mindre møte, være fysisk og gå ut og ha en befaring og oppleve det sammen, lage spørreundersøkelser eller drive oppsøkende virksomhet. Det viktigste prøv litt forskjellig, ha den dialogen hele veien. I kjerne aldersvennlig utvikling da denne samskapingen og medvirkning med eldre, for fysiske omgivelser må tilrettelegges og også produkt og tjenester. Men så jeg litt opptatt av å vise at det ikke, må ikke alltid være dyrt og komplisere. Det mange ting som tek tid, for det skal inn store reguleringer, budsjett og planer. Men av og til så kan det gjøres enkelt. Det hører på dialekten min at jeg fra en annen kant av landet enn Rogaland, så jeg tek noen eksempel fra heimtraktene mine. Her det kvilestol for karer til høyre her. Det var butikken som lurer på, for det bare var kjeringer ute og handlet, for ikke karene var med. Da sa karene at ja, men vi har en stad å sitte og slarve, ta en kaffe. Så setter jeg ut gruppe med kvilestoler for karer. Den andre for gamle menn som tenker på krigen. Det var museum og galleri som så at karene helst ville rød om det.
Det banale eksempel, jeg klar over det, men jeg synes allikevel det gode på å vise at lytt litt til hva som behovet. Prøv å komme deg litt i møte. Må ikke alltid være så dyrt og vanskelig. Så det mange kommuner nå som godt i gang med eller implementere gode aldersvennlige tiltak, kanskje spesielt knyttet til utområdet. At jeg har sett på dette her med banker, med framkommelighet, med belysning, med vegetasjon, og at det noen aktiviteter der ute som gjør det lettere å komme seg ut og være ute for alle generasjoner. Boliger vel noe av det kommunene kanskje mest opptatt av. Men det må jo ses i sammenheng med utområde, aktiviteter og transport. Man må tenke tjenester og tilbud nært der folk bor. Men like godt å bruke Ulstein kommune som et godt eksempel, for de har laget det de kaller 300-metersbyen. Det handler om at de ikke bygde noen nye sykehjemsplasser på veldig mange år, men heller sett på nye former for boformer, fellesskap og sett i sammenheng med tjenester og tilbud nært til seg. Det dukker opp en del nye boformer nå, som type kollektiv eller fellesskap, kanskje en kombinasjon av eie og leie, dele litt mer på felles ut- og innområde og utgifter og oppgaver. Og det synes jeg kjempespennende så bra, og det må vi bare fortsette med. For vi må tenke litt annerledes fremover i forhold til høsten vi skal bo. Når denne gruppa blir så stor, og fremtidens eldre kanskje ikke har så lyst til å bo på sykehjemmer, så må vi jo tenke litt annerledes i forhold til hen vi bor. Og transport. Det er jo en viktig utfordring som man må ta tak i. Og den er faktisk stor både i by og bygd, og man har litt forskjellige årsaker. I byene finnes det en del transportmuligheter, men det ikke spesielt rettlagte. Mens på bygde er det ofte total mangel på ulik transport. Så her må man få til meg fleksible transportløsninger. Og så man jo veldig opptatt av dette her med aktiviteter på tvers av generasjoner. At man kanskje lager noen flere naturlige møteplasser og arenaer, slik at man kan være sammen på tvers av generasjoner. Så derfor så har vi det siste året nå organiseret sammen med kommuner som har villa, generasjonsleikene. Og nå har vi gjort det snart i 50 plasser. Og regjeringen har såpass... Ja, positive til det, at det del av butrygt heimereformen. Så dette en mulighet for flere å gjøre fremme ved. Da gjeng jeg inn for landing med å minne om at hvis de investerer i aldersvennlige tiltak, så vil det kunne redusere press på helse- og omsorgstjenestene, som ofte den største posten på kommunebudsjettet. Tenke meg sambruk og samlokalisering. FN kobler dette her, aldersvennlig utvikling, veldig tett til bærekraftsmålet. Jobber du aldersvennlig, så jobber du bærekraftig. Og dette kommer alle til gode. Og når det gjelder de nasjonale satsingene, så er det slik at aldersvennlige vøre en del av leve hele livet reformen, som gjenger ut nå slutten 2023, men med tungt inne i ny reform i to av innsatsområdene her, så nå har vi en kjempeanledning til å lyfte dette her opp og virkelig tenke meg aldersvennlig, få det forankret, få på plass planer og strategier og tiltak for dette, slik at vi alle kan glede kun litt til at vi skal ha mange flere leveår og leve i aldersvannlege, universelt utformet lokalsamfunn. Takk for meg. Jeg tror jeg var på tid, jeg var ikke det? Jo, du var på tid. Tusen takk for ditt innlegg, og masse lykke til videre med det viktige arbeidet som dere gjør. Nå vi kommet til den andre pausen, så da det 10 minutter med beinstrekk og fylle opp kaffekoppen, og så kommer dere tilbake igjen her til klokka 2. Da vi klar. Da var vi tilbake igjen og fortsetter i programmet. Nå vi kommet til neste post, som digital deltaking. Digitaliseringen i samfunnet er jo både en døråpner og bidrar til utvikling og fremskritt, men kan også bidra til hinder og barrierer i samfunnet som kan medføre utenforskap og gi økte forskjeller i tilgangen på de offentlige velferdstjenestene. Neste innlegger fra Tilsynet for universell utforming av IKT ved Digitaliseringsdirektoratet. Så velkommen til deg, Tom Debu Nesvåg. Du vil si litt mer om temaet digital deltaking. Jo, takk for det. Lyden er grei. Lyden er bra. Ja, flott. Takk for at jeg får lov å komme. Nå håper jeg at alle ser presentasjonen. Jeg skal si litt om digital inkludering. For hvem det er viktig, og hvorfor er det viktig, og hvordan skal vi gjøre dette her?
Det er sånn at vi i tilsynet for universell utforming av IKT, vi feirer 10-årsjubileum i år. Og i 10 år så har vårt oppdrag etter loven vært å bidra til å bygge ned digitale barrierer og hindre at nye blir skapt. Og så er det likevel sånn at det er mange som faller digitalt utenfor. Og da blir spørsmålet, hvem er det som faller utenfor? Hvorfor skjer det? Og hva skal vi egentlig gjøre med det? Og hva har universell utforming og digital deltakelse med bærekraft å gjøre? Jo, det handler om en helhetlig tilnærming til samfunnet. Det handler om mennesker, det handler om byer, klima, helse, arbeid og utdanning. Og derfor mener vi at et bærekraftig samfunn, det er et samfunn uten digitale barrierer. Og hvem er det da som faller utenfor? Vi er akkurat rundet 5,5 millioner innbyggere i Norge. Og de aller fleste av oss er mer eller mindre digitale. Enten det er i sosiale medier, enten det er i Vipps, det er lese nettaviser, eller bruke apper når vi skal booke transport. Men det som går naturlig for noen av oss, det er ikke like lett for alle. Og selv om det er store forskjeller på hvor digitale hver av oss er, så er det noen grupper som strever mer enn andre. Personer som har nedsatt funksjonsevne, de opplever oftere enn andre at digitale løsninger ikke er tilgjengelige. Og det er 18% av oss. Av de 880 000 av oss som er over 67 år, så synes litt flere at digitale løsninger er vanskelig å forstå. 15% av oss har norsk som andrespråk eller annen kulturbakgrunn, som kan gjøre at de synes at byråkratiet kan være vanskelig å finne ut av på nett. Og så har vi også 120 000 barn og unge som faller utenfor digitalt, grunn av livssituasjon, økonomi eller helse. Totalt så ser vi at over 1 million nordmenn er sårbare for å falle utenfor digitalt på grunn av helse, alder, funksjonsforskjeller, økonomi, språk eller livssituasjon. Og så er det sånn at hvis du først faller utenfor, så er konsekvensene større nå enn det de var før. Og det er nettopp fordi at digitale tjenester er blitt en så integrert del av hverdagen på alle felt. Og så er det også sånn at det er veldig mange digitale løsninger som innbyggerne våre møter rundt om i offentlig og privat sektor. Vi har ikke helt nøyaktig i et tall om hvor mange løsninger, men vi regner med at det er minimum 80 000 nettsteder, 6 000 apper og 160 000 bankterminaler, altså minibankautomater. Digitalt utenforskap, det har i de senere årene fått økt oppmerksomhet i media. Men hva er det egentlig vi snakker om når vi snakker om digitalt utenforskap? Det er mange ulike forståelser der ute. Og SINTEF, etter Saumfart internasjonal forskning, er kommet fram til at digitalt utenforskap, det er ulikheter i tilgang til, eller evne til å bruke, eller evne til å nyttiggjøre seg av digitale tjenester. I rapporten Digital ekskludering i NAV, så trekker SINTEF fram 7 grunner som medvirker til digital sårbarhet. Og det er manglende erfaring og usikkerhet, manglende tilgang, manglende byråkratisk kompetanse, språklige barrierer, sosiale utfordringer som økonomi, fysisk og psykisk helse eller funksjonsnedsettelse. Og det er ikke nødvendigvis en bestemt gruppe som opplever utfordringer med å bruke digitale løsninger. Dette er sammensatt. Det er mange personer med nedsatt funksjonsevne som synes at digitale løsninger er vanskelig å bruke på grunn av funksjonsnedsettelsen. Rett før korona så gjennomførte tilsynet en undersøkelse sammen med Proba samfunnsanalyse. Da svarte 56% av respondentene våre med funksjonsnedsettelse at de opplevde funksjonsnedsettelsen avgrenser deres bruk av IKT i noen grad. 14% svarte i stor grad. Altså 70% hadde i stor eller noen grad utfordringer med IKT-løsninger på grunn av funksjonsnedsettelse.
Og når vi ser på hvem brukerne av disse løsningene er, og hvilke utfordringer de har, så er det viktig å huske på at det å bruke en bestemt digital løsning kan være varig, midlertidig eller situasjonsbestemt. Du kan for eksempel ha brukt armen din, som er det vanskelig å bruke musa di på datamaskinen. Du kan ha glemt brillene dine hjemme, eller du kan høre dårlig fordi at det er støyende omgivelser, eller det kan være vanskelig å forstå en dialekt, eller noen som snakker med sterk aksent. Så hva er status for alle disse IKT-løsningene, og hvor tilgjengelig er de egentlig for innbyggerne våre? Hittil så har vi i tilsynet gjennomført tilsyn med 69 løsninger på ulike samfunnsområder. Det er flest tilsyn i kommunal sektor, og med digitale læremidler og andre IKT-løsninger i opplæringssektoren. Det er avdekket større eller mindre regelverksbrudd i 67 av disse løsningene. Det betyr at det er feil på 97% av alle de løsningene vi har testet. Det er med andre ord en lang vei å gå. I år så er vi i gang med tilsyn i en sektor der konsekvensene er spesielt store. Pandemien det satte virkelig fart i den digitale skolehverdagen, men avdekte også hvor store utfordringer det er når de digitale løsningene ikke er tilgjengelige for alle. Etter hvert har vi fått mange oppslag i media om elever som ikke henger med i skolehverdagen på grunn av at digitale verktøy ikke er tilpasset alle. Og i verste fall så har jeg sett eksempel på at elever og studenter ikke får tatt eksamen på likeverdige premisser som andre. I årets tilsyn så har vi derfor testet de mest brukte digitale læremidlene i grunnskolen. Vi fant større eller mindre avvik i alle digitale læremidler. Kommunene vi testet det var Bergen, Trondheim, Stavanger, Tromsø, Bodø og Sunnfjord. Og vi testet de digitale læremidlene og IKT-løsningene Multismart Øving, Salaby, Creasa, Showby, Campusmatte, Aftenposten Juniorskole, Skolen fra Cappelen Dam, Brettboka, Askeraski, Arkivsunivers og Uniok. Det er også slik at det er den enkelte kommune her som bruker IKT-løsningen som er ansvarlig for at løsningen de tilbyr ut til elevene er universelt utformet. Og de er også ansvarlig for at den løsningen de bruker blir korrigert. Men det er også slik at når feil blir rettet, så rulles oppdaterte versjoner ut til alle som bruker IKT-løsningene. For eksempel så gjennomførte vi et tilsyn med en kommune, og det betydde da at 234 andre kommuner fikk en oppdatert og bedre versjon av den appen som den kommunen brukte. Det forteller oss at tilsyn virker. Våre erfaringer fra tilsyn sammen med litt andre data skal vi presentere i en samme rapport for sektoren i januar 2024. Resultatene fra tilsynet var jo at vi fant brudd i alle de testa løsningene. Og gjennomsnittlig oppnådd resultat er 54% samsvar. Det betyr at av alt vi testet over alle IKT-løsninger, så var det bare 54% av det som oppnådde og etterlevde minstekravene. Bruddene som ble funnet er i stor grad knyttet til de samme temaene uavhengig av hvilke IKT-løsninger vi fant i. Det betyr at det er samme type feil som går igjen og får konsekvenser for mange brukere. Så hvordan da skal vi jobbe med å få til digital deltakelse? Vi kan jobbe på to måter for å minske gapet. Vi kan gi den enkelte mer tilgjengelige løsninger og digitalisere på en måte som bedre favner mangfoldet i befolkningen sånn at flere gir opp, når opp. Eller vi kan endre måten vi tenker på og hvordan vi stiller krav til hvilke løsninger vi skal ha. Og på den måten så minsker vi gapet. I tilsynet så jobber vi på disse måtene her. Tilsynet, kontroll, det har jeg allerede snakket litt om. Men vi sørger for å ha oppdatert informasjon og veiledning på hvilke krav som stilles.
Vi innhenter og bidrar med kunnskap og analyse på feltet, og vi gir faglige råd om regelverket som vi forvalter. Vi deltar i internasjonalt samarbeid og i nasjonalt samarbeid med ulike aktører, blant annet i den regionale DIGI-nettverken. Og så er det også sånn at vi må berømme den innsatsen som alle har lagt ned for å få på plass tilgjengelighetserklæringer. Nå er det sånn at alle kommunene har tilgjengelighetserklæring. Og så en annen liten gladsak er at EUs benchmark, som i år har hatt en pilotmåling av 8 av kriteriene på VKG, der kommer Norge best ut. Tanken til EU med å innføre en erklæring på status for universell utforming, det var først og fremst læring. Virksomhetene, kommuner og offentlig sektor, de må lage rutiner og få oversikt. Og på den måten så kan arbeidet med tilgjengelighetserklæringen være en sjekkliste for dem, der man har oversikt over status, og brukere kan lese gjennom og sende tilbakemeldinger dersom noe er tilgjengelig. Og siden det snart er på tide å ha på plass en revidert erklæring, så har jeg tatt med rådene som vi ga i fjor, og de glir litt over i hverandre. Men det handler om å plassere ansvar i organisasjonen. Noen må ha ansvaret for å gjøre dette. Man må starte testing tidlig og få oversikt over status. Hva er likt som før? Hva har endret seg? Pek gjerne ut en eller flere som er ansvarlig for erklæringene. Gi opplæring til de som lager innhold på nettsidene. Lag en rutine for oppdatering av tilgjengelighetserklæring. Og sørg for å teste årlig eller jevnlig. På nettstedet vårt utilsynet.no så finner du blant annet et gratis e-læringskurs om universell utforming. Her anbefaler vi alle å kikke på første del av kurset. Vi har tilsynet sine testregler, det vil si hvordan vi tester nettsider og IKT-løsninger. Vi har løsningsforslag med eksempler. Vi har veiledning om universell utforming og tilgjengelighetserklæring. Vårt viktigste tips for arbeidet med universell utforming, det er å jobbe kontinuerlig og systematisk. Universell utforming, det blir aldri ferdig. Man må skaffe seg oversikt over status i egne løsninger, og det trenger man uansett når man skal fylle ut tilgjengelighetserklæringen. Og dersom det er sånn at veldig mange kjøper løsninger fra tredjeparter, så må man gå dialog med dem. Og huske på at det er virksomheten som tilbyr IKT-løsningen til sluttbrukeren som har ansvaret for det. I praksis så vil det være leverandøren som vil si noe om EU-status i deres løsninger som dere tilbyr. Så en god dialog her, det er veldig viktig. Tenk også på å få inn krav om universell utforming som en del av kontrakter og hvem som har ansvaret for rett og feil. Jobb sammen om dette og inkluder flest mulig arbeid med universell utforming. Og det er de som lager innhold til nettstedet, de som publiserer innholdet, de som jobber med koding, design og testing. Og om man har kompetansen i egen virksomhet, så retter man de feilene man selv finner. Nettsiden, det er vår hovedkanal for informasjon og veiledning. Her finner man e-læringskurs, krav og løsningsforslag med eksempler. Og er det noe dere savner eller har spørsmål om, så er det bare å ta kontakt med oss på post@utilsynet.no. Og helt til slutt, vi er nødt til å gi alle muligheten til å delta i samfunnet. Og for å få til det, så trenger man at vi jobber sammen på et samfunn uten digitale barrierer. Takk for meg. Tusen takk skal du ha for innlegget ditt. Da går vi videre til neste post på programmet. Det er Digi Rogaland. Kristine Sandvold fra Digi Rogaland, som skal si litt om arbeid som Digi Rogaland gjør. Og så er det et veldig spennende prosjekt som skal få muligheten til å fortelle hva de jobber med. Og det er Ingvild Erøy, som er fra et firma som heter Kakadu. Vær så god. Tusen takk, Stine. Ser alle presentasjonene? Den er bra. Det er flott. Takk for at vi fikk komme. Mitt navn er Kristine Sandvold. Jeg jobber i Stavanger kommune i avdeling innovasjon og digitalisering. Og så er jeg 50% frikjøpt til å jobbe inn i Digi Rogaland.
Og så bare tenkte jeg å si litt kort hva Digi Rogaland og digitaliseringsnettverk er for noe for de som ikke kjenner til oss. Og i landet så er det etablert fra 2017, da startet man å etablere digitaliseringsnettverk, og nå er det etablert i alle fylkene. Og det er strategiske og operative samarbeid om digitalisering som er eid av kommunene. Det er samarbeid mellom kommunene, og så er det koordinert av KS. Og så jobber vi for like at innbyggerne i alle kommunene skal ha lik tilgang til digitale tjenester. Og her ser dere en del av de som er engasjert i Digi Rogaland, fra Rogalandskommunene. Så det er en god gjeng, og det er flere med som er frikjøpt til å jobbe inn i dette arbeidet. Og i Rogaland så er det da, som for de andre, et samarbeid mellom kommunene her, og vi bidrar med å forbedre tjenestetilbud og komme i gang med digitale løsninger i Rogaland. Og liksom hovedområdene er det å informere, bygge kompetanse og bistå kommunene med innføring av ulike løsninger. Også er e-helse et av de viktigste satsningsområdene. Det skjer veldig mye her. Og som for eksempel da på digitale innbyggerløsninger innenfor e-helseområdet. Dere har sikkert hørt om de alle, men det er jo DigiHelse, det er DigiHelsestasjon, det er DigiSOS, digital hjemmeoppfølging. Og disse, det for, altså for innbyggerne å ta i bruk disse løsningene, så trenger en jo å ha digital kompetanse. Og når vi stadig blir mer og mer digitale, så er det jo et kjempeviktig område det å bekjempe digitalt utenforskap. Og det er det vi skal snakke om nå, spesielt Ingvild. Det er et konkret prosjekt hvor vi jobber med digital inkludering, eller det å bekjempe digitalt utenforskap. Og tenke at det kan være et av mange viktige innsatser innenfor det å inkludere alle. Ja. Så det vi er i gang med da, det er et prosjekt som vi har kalt DigiHjem, som skal motvirke digitalt utenforskap. Vi har fått et tilskudd fra kommunal- og distriktsdepartementet. Vi fikk ikke så mye som vi søkte om, så vi har rigget prosjektet der etter. Det pågår nå, og det skal være ferdig innen juni 2024. Og i prosjektet så skal vi lage opplæringsmateriell, og da har vi valgt at vi skal gjøre det for mobiltrygghetsalarm. Det er løsningsetter SafeMate, som veldig mange av kommunene i Rogaland har tatt i bruk. Og vi skal gjøre det i Kakadu sin løsning, som Ingvild skal vise og forklare øyeblikk. Og så har vi, måten vi gjør det på er at vi involverer ansatte og pårørende og de som faktisk skal bruke løsningen og som gjerne strever med å ta den i bruk. Så det å få brukerbehovene er en viktig del av prosjektet, og det å teste ut, altså lage opplæringsmateriell, teste det ut og så forbedre det før vi sprer det videre da, forhåpentligvis. Det var det jeg hadde tenkt å si. Da skal du få prøve, Ingvild. Ja, takk for det, Kristine. Da skal jeg delt skjerm. Sånn. Stemmer det at alle ser skjermen min da? Det er bra, ja. Ja, veldig bra. Ja, hei, jeg heter Ingvild Lerøy. Takk for muligheten til å presentere selskapet som jeg har startet her i dag. Det heter Kakadu, og vi jobber for digital inkludering. Superenkel forskning, det viser jo at veldig mange gründere har lyst til å løse et problem som de har kjent på selv, og det gjaldt også for meg. Jeg har vært familiens pro bono IT-ekspert de siste 15 årene, og kjent på frustrasjonen som det gir mine nære relasjoner, primært mor og far, som stadig vekk fant seg selv i digitale situasjoner,
som de trengte hjelp med, men også meg selv, som stadigvæk fant meg selv, og var at det var jeg som måtte gi dem den digitale, praktiske gjennomføringskraften og forståelsen som de trengte, og tenkte med det at det må jo være en mer bærekraftig og fremtidsrettet måte å gjøre dette på. Så nå, cirka 3,5 år senere, så er vi med en lansert tjeneste i markedet, og har fått med store nasjonale aktører som både BankID, Schibsted og Norsk Tipping. Så, ja. Samfunnsproblemet som vi ønsker å takle, det er jo å redusere de digitale klasseskillene som er i samfunnet. Det er i dag 600,000 som står på den digitale sidelinjen, og problemet er også stadig voksende. Noen av rotårsakene og effektene som oppstår i dette, det er jo det at dagens veiledningstilbud er veldig fragmentert og ikke standardisert. For å ta et klassisk eksempel, så handler det ofte om å møte opp på biblioteket eller samfunnshuset og benke deg ned i et 3-timersformat sammen med andre seniorer. Og det er jo ikke tilgjengelig nok når du står fast og når du er motivert for læring. For eksempel når du skal logge deg inn på helsenorge.no og knote med å ta i bruk i BankID-appen. En annen utfordring det er jo det at næringslivet i dag de tar ikke nok ansvar for det digitale utenforskapet som de selv er med på å skape. Mye av det mener vi handler om at den har ikke et tallfestet forhold til den økonomiske konsekvensen som oppstår, og en vet heller ikke nøyaktig hva en må gjøre for å tilrettelegge for de mest vanskeligstilte, som igjen gir ulik deltakelse inn i samfunnet. For realiteten det er jo at dagens digitale tjenester det utvikles i stor grad på A-laget sine premisser, og det er en ganske krevende formidlingsjobb det å forenkle et budskap, sånn at også B-laget får gode verktøy for å lykkes. For en vet jo at ironisk nok, det å gjøre ting veldig, veldig enkelt, det er veldig vanskelig. Og når en ikke evner å få læringen servert på et nivå som en selv forstår, så er det også veldig lett å føle seg dum, og med det også demotivert. Så hvordan skal vi, Kakadu, bidra til endring? Jo, altså vi ønsker å legge til rette for samskaping og gjøre det mulig for alle virksomheter å bidra aktivt til digital inkludering. For realiteten er jo at det er vanskelig å løse dette her alene, og vi mener jo beviselig også at tjenesten vår den er komplementerende. Den er et bindeledd til alle de gode aktørene i dag som jobber aktivt med digital inkludering, som et nytt verktøy. Men vi klarer også å mobilisere alle de som burde jobbe med digital inkludering. Vi ønsker å bringe innovasjon på bordet og gjøre noe nytt og fremtidsrettet. For man kan jo ikke gjøre det samme om og om igjen og forvente nye resultater. Det er jo faktisk også definisjonen på galskap. Så her er jo også Innovasjon Norge for oss en viktig støttespiller som validerer jobben vi gjør og viktigheten av det å gjøre innovasjon på dette området. Og hvorfor er digital inkludering viktig? Vi mener at det primært sett handler om to ting. Det ene er samfunnsansvar, og at næringslivet i dag, både privat og offentlig, ønsker å ta bidra tilbake, tilbake til samfunnet. Og det med digital inkludering er en av mange måter å gjøre det på. Det andre det er mer på bedriftsnivå, og det reduserer kostnader, synes jeg vi inne på i innledningen, at det koster mye penger å håndtere mindre digitale brukere i dag, og at det er en alternativ utnyttelse av denne tiden. Vår strategi for å lykkes, det er å skape verktøy som insentiverer til samfunnsansvar, og det var et bindeledd mellom individ, næringsliv og offentlighet. Det handler om samskaping, det er et viktig stikkord. Det er å ta folk ned fra disse berømte tuene og få dem til å dra i samme retning. Og ambisjonsnivået vårt, det er jo å få monopol på digital opplæring. Hele tiden vi startet selskapet, så har vi hatt et veldig stort, smart og strategisk økosystem i tankene for hvordan vi skal lykkes med digital inkludering. Kommer litt tilbake inn til dette senere også. Nå har vi Siri på sidelinjen her. Skal vi se. Kommer litt tilbake til det økosystemet senere, men et poeng her er at det er veldig mange lag inn i dette, og kommunene var tidlig, altså helt siden start, et viktig lag inn her.
Og faktisk i 2020, når vi startet selskapet, så var kommunene i Ryfylke en viktig del av innsiktsarbeidet, hvor vi begynte med å se hvor er det, hvordan kan vi se digital utfordring fra de ulike sidene av bordet, og at vi brukte mye tid på å lære det fra et kommunalt perspektiv. Så er det jo veldig gledelig at nå i 2023, nå har vi jo lansert en tjeneste i markedet og flyttet den veldig mange steg siden 2020, men da har vi, som Kristine var inne på, sammen med Digi Rogaland og Strand kommune i regi av KDD, fått nye midler til et nytt og veldig spennende prosjekt, som på et overordnet nivå kan si at vi skal kartlegge mulighetsrommet som er mellom aktører som Kakadu, kommuner og næringsliv, og hvordan vi da skal bidra til at ny teknologi kan enklere tas i bruk. Teknologi, det er jo noe som spenner veldig bredt, så vi har gjort noen avgrensninger inn i det. Velferdsteknologi er jo også veldig sentralt og hyperrelevant. Og vi har funnet oss en aktør som representerer trygghetsalarmer, som heter SafeMate, som er et produkt som, eller Sensio, som er et produkt som heter SafeMate. Og her så har vi en veldig spennende case, hvor vi skal lære mer om utfordringene som er knyttet til dagens bruk av deres velferdsteknologi, og se det fra ulike perspektiver, med ulike hatter på. Hva trenger de som dere ser her? Hva trenger pårørende? Hva trenger brukerne selv? Hva trenger kommunen? Og hva trenger organisasjoner av både praktisk gjennomføringskraft, men også forståelse i møte med ny teknologi? Og her er hypotesen vår at alle trenger tilpasset kommunikasjon. Og dette treffer jo midt i purra på nettopp det med hva du skal legge til rett for. Og hvorfor snakker vi om det i dag? Jo, det er jo fordi at vi både tror og håper at dette er noe som dere har lyst til å lære mer om. Vi gjør et poeng ut av å starte smått, men å tenke stort. Og vi ønsker jo at dette prosjektet her, det er noe som skal være med å tallfeste noe veldig konkret og håndfast, som har stor overføringsverdi til flere aktører. Og dette blir offentlig informasjon, som vi har veldig lyst til å dele med dere og gjøre tilgjengelig for alle de verdiene som er skapet i dette prosjektet, og hva vi ender opp med til neste år. Sommeren er da prosjektet skal stå ferdig. Så tilbake til Kakadu, og hva er vi for næringslivet i dag? Jo, vi sier jo at vi er enkelt for bedrifter å lykkes med digital inkludering. Vi har en lansert tjeneste i markedet med store nasjonale kunder, og det er det jeg gjerne vil fortelle litt om. Vi gjør det enkelt å lykkes med digital inkludering, og vi mener jo at det er viktig, nettopp fordi det er vanskelig å gjøre det alene. Det er kostnadsdrivende å håndtere mindre digitale kunder i dag, og så handler det også om samfunnsansvar. Og det at vi ikke er du, vi gjør det praktisk mulig å drive med aktiv digital inkludering hver dag. Så tilbake igjen til økosystemet vårt. Kakadu, det er selvfølgelig vår kjerne. I dag er vi 5 kakaduer som vi omtaler oss selv om, med ulik spisskompetanse inn i å løse denne samfunnsutfordringen. Vi har også knyttet til oss andre aktører som har en felles visjon om digital inkludering eller komplementerende kompetanse inn i dette arbeidet. Datahjelperne og Livsglede for eldre er 2 gode eksempler på det, som er veldig tett på målgruppen. Og de bistår oss både med distribusjon, men også innsikt. Det er veldig viktig for oss å komme tett på mindre digitale brukere, høre deres stemme og omsette det tilbake igjen i produktutviklingen. Det er sånn vi målsetter å løse faktiske problemer. Vi jobber også i dag sammen med NTB Arkitekt, som er noen av de som er mest fremme på språk og kommunikasjon i Norge i dag. Og de er jo da en forlengende arm og komplementerende kompetanse på nettopp det. Og i kraft av forenkling og tydelig kommunikasjon, så er det, det er veldig viktig for oss å lykkes med dette. Så med næringslivet, vi har i dag fått med store nasjonale og lokale aktører som dere ser logoene til her, og så har vi også flere store på trappene for høsten. Og det er et mål om å ha en signalkunde innen de alle segmentene for det som jeg kaller for moderne hverdagsteknologiske utfordringer. Det handler om bank, telekom, mobilitet, underholdning og velferdsteknologi som noen gode eksempler.
Tjenesten vår den kan kort og greit omtales som dette. Vi sier at vi har en digital inkluderingsplattform som lar både private og offentlige virksomheter lage veiledningsmateriell som øker brukernes kompetanse og setter dem i stand til å ta i bruk moderne hverdagsteknologi. Hva betyr det? Jo, altså uten Kakadu så er god veiledning ofte en oppgave som faller mellom alle stoler. Vi snakker mye klipp og lim og veldig mye tekstbasert innhold. Det er også det faktum at det kan være så tid- og kostnadsdrivende å lage dette innholdet at det er utdatert før det er oppdatert. Dette er noe som vi har fått validert fra mange hold når vi snakker med de ulike ja, de som er ansvarlige for å gjøre den oppgaven i dag, og de ser jo at med Kakadu så er det veldig enkelt å lage gode brukerveiledninger, eller oppskrifter som jeg kaller det. Det skjer på minutter inn i vårt standardiserte rammeverk, og dette rammeverket det har jo hjemme brukt veldig mye tid inn i innsiktsarbeidet på å lære hva er det mindre digitale personer trenger for å lykkes med digital kompetanseheving. Og vi har mange virkemidler inn i dette arbeidet, men et av de som er veldig spennende, det er at vi har lagt vår egen språkrobot, som vi har døpt for Technobubble Eliminator, rett og slett for den veldig selvforklarende titel. Og den skal jo gjøre nettopp det, eliminere grad av Technobubble og stammespråk, men den gjør det også praktisk mulig for alle som bruker å lage oppskrifter inn i løsningen vår, og håndheve klarspråkprinsipper. Enkelt fremstilt så kan man si at kundene våre de lager innholdet en gang, og så er det vår jobb å gjøre løpende produktforbedringer basert på faktisk brukerinsikt. Hva er det mindre digitale kunder og brukere trenger for å få gjennomført en oppgave? Funker det? Ja, tjenesten vår har fått veldig mange positive tilbakemeldinger fra kundene våre, og det er selvfølgelig veldig viktig for oss at tjenesten har høy grad av brukervennlighet når det gjelder å lage oppskrifter. Det er jo en endringsreise som skal være med på, endringen skal være motiverende og kjekt. Og selvfølgelig så skal den også gi verdi, og her ser dere noen tall fra en test som er gjort sammen med Norsk Tipping, som tilsa at 93% av de som fikk tilsendt en oppskrift fra Kakadu, de klarte å løse oppgaven selv. Et veldig viktig stikkord inn her er jo da hjelp til selvhjelp. Hva er tjenesten vår for mindre digitale personer? Jo, altså de får en digital og alltid tilgjengelig brukerveiledning i det øyeblikket de står fast. Kommunikasjonen den er tilpasset deres nivå, sånn at de forstår. Det er å grefte jeg sammen med vår språkrobot, eller Technobubble Eliminator, som muliggjør dette. Og den praktiske gjennomføringskraften den får de med steg for steg bli veiledet gjennom oppgaven, sånn som dere også ser enkelt på det visuelle her. Og det kan se overraskende enkelt ut, men det er også hele poenget, og det ligger veldig mye innsikt bak, og det er ingenting som er overlatt til tilfeldighetene når det gjelder hverken tekst eller det visuelle. De mindre digitale de finner oppskriftene mange plasser. Det er også en viktig del av innsiktsarbeidet. De trenger mange veier til rom. De finnes på kakadu.no. De kan få de distribuert gjennom kundesenteret, til bedrifter eller til kommunen på servicetorg, organisasjoner, nære relasjoner og så videre. Og så er det et kjempeviktig poeng at alt ser likt ut. Det er standardisert, uansett om du vil ha en oppskrift innen ja, bussreise, bank-ID eller byggesøknad. Denne standardiseringen og viktigheten av det, det validerer også Livsglede for eldre, som er en organisasjon som vi jobber sammen med i dag, som er tett på tusenvis av disse opplæringssituasjonene. De bruker oppskriftene våre inn i dette arbeidet og ser en veldig stor verdi av det, samtidig som de også gir oss gode innsiktsstrømmer tilbake inn fra brukerne, slik at vi evner å løse de faktiske behovene basert på data. Samme tall fra egen nettside som sier at 8 av 10 sier at de får god hjelp med oppskrifter fra Kakadu. Og det synes vi er en veldig god start, og vel vitende om at vi har mye uforløst potensial. Og veldig mye spennende som skal skje bare i løpet av det neste halve året. Dette her det er teamet som skal få digital inkludering til å skje, og for å løse samfunnsproblemer så må man jo også bygge selskap. Det har skjedd veldig mye spennende siden vi startet tilbake igjen i 2020. Nå i starten av året sendte vi frisk kapital inn i selskapet. Viktig validering fra investorer som strekker seg helt fra Indre Mariero til Silicon Valley i USA.
Og vi har også fått støtte fra Innovasjon Norge, bare for å nevne noen viktige stikkord og valideringer. I tillegg til å bistå med stegvise forklaringer i bedriftens egne tjenester, så jobber vi også nå med å bygge opp et oppskriftsbibliotek for det som vi kaller for generell digital kompetanseheving. Dette konseptet her, det har vi døpt til Kakadu Forklare. Og her er det et mål om å lage en oppskriftsbank, både alene, men også sammen med næringslivet, hvor vi etablerer et reelt digitalt førstevalg for å lære seg alle disse digitale konvensjonene. Det spenner veldig bredt, men basert på datainnsikt fra målgruppen selv, som har valgt å starte med tema som går på navigering, ikoner og begreper, sikkerhet og svindel og digital dømmekraft. Så gå gjerne inn og se i dag på nettsiden vår, så ser dere starten. Vel viten om at dette her er et oppskriftsbibliotek som bare skal vokse over tid. Alt vi gjør, det skal tallfestes. Det er en viktig drivkraft i selskapet. Det er at vi skal kunne tallfeste verdiene som skapes, både tilbake til bedriftene og si hva er det de sparer. Men også som samfunn, det å kunne tallfeste impacten, så dette på godt nynorsk, altså hvordan vi klarer å flytte mindre digitale brukere i riktig retning. Og det gjør at vi gradvis får et mer digitalt inkluderende befolkning. Og dette her er jo også i motsetning til dagens tilbud, hvor initiativene er mange og gode, men det er veldig få som har et tallfestet forhold til læringsutbytte og verdiene som blir skapt. Og akkurat dette ønsker vi det å gjøre noe med. Og nå, innen en måneds tid, så lanserer vi en første versjon av en dashboard-løsning, hvor kundene våre kan logge seg på og se helt konkret hva tall og verdier er det som blir skapt gjennom oppskriftene våre. På tampen, visjonen vår er dette. Vi ønsker at alle skal kunne delta i dagens digitale samfunn og oppleve mestring i eget liv. Det er viktig, og det er jeg helt sikker på at vi alle her er enige om i dag. Og med det så takker jeg for meg og åpner for spørsmål, hvis det er noen som har det. Tusen takk for et veldig spennende innlegg, og det blir spennende å følge med videre på utviklingen fremover. Vi har fulgt med, og det er vel ikke noen spørsmål som har kommet inn i chatten, eller det? Nei. Tusen takk for ditt innlegg. Og Kristine Sandvold, takk for ditt innlegg også. Nå er vi litt før skjema i forhold til at vi begynner å gå inn for landing. Det lå kanskje en liten feil også i programmet, men vi slutter ikke klokka tre, men vi er i ferd med å runde av nå, rett og slett. Jeg vil bare takke alle nok en gang for alle bidrag inn i webinaret i dag. Tusen takk til alle dere som har stilt. Vi er veldig spente på denne tekstingen av webinaret, om det har vært vellykket eller ei, for det tenker vi at vi kommer til å bruke videre hvis det har fungert bra. Og gjerne i evalueringen som vi sender ut i etterkant av dette webinaret, så kan det også legges inn på merknad om det var mer forvirrende eller om det var en god løsning. Vi ønsker gjerne å bruke det videre hvis det viser seg at det var en god løsning. Webinaret vil ligge ute, opptaket av webinaret vil ligge ute over tid, og da forhåpentligvis med teksting. Så vil jeg bare ønske alle dere som har hørt på henne, takke for i dag, og ønske dere lykke til videre med det arbeidet dere gjør. Alle må bidra inn i dette viktige arbeidet som går på å lage et universelt utformet samfunn, der alle er inkludert. Lykke til videre med deres arbeid, og så takker vi for oss herifra i dag. Ha det godt!